Stortingets møte lovlig satt. Ærede medrepresentanter. Den 24. desember i 2015 døde tidligere stortingsrepresentant og statsråd Turi Birkeland. Hun var et menneske som fylte rommet. Enten det var med stortingskolleger rundt et bord i stortingsrestauranten, venner rundt kjøkkenbordet, en gymsal under en skolevalgkamp, eller ved kongens bord som statsråd. Turi Birkeland satt på Stortinget i 3 år og 147 dager. Fra våren 1986 til høsten 1989. Hun var medlem i kirke- og undervisningskomiteen. Hun valgte å videreføre sitt politiske engasjement som AUF-leder framfor å søke fortsatt nominasjon til Stortinget. Etter hvert fikk også Kultur-Norge stor glede av henne. Hun reformerte AUF, hun ble kultursjef i NRK, hun ble leder av Kammermusikkfestivalen i Risør og var direktør for Rikskonsertene. Norsk kulturliv har mistet en motor og en inspirator. Turi Birkeland var mer enn smil, latter og utstråling. Turi Birkeland hadde en enorm kraft. En kraft hun brukte på saker som hun brant for. Politikeren Turi Birkeland satte spor der hun engasjerte seg. Turi Birkeland gikk ikke etter enkle seire og var umulig å sette i bås. Hun kjempet for en radikal skolepolitikk, en liberal flyktningepolitikk og sa ja til EU. Turi Birkeland var en så sterk tilhenger av den europeiske ideen at hun reiste hjem fra Italia, landet som ga oss Roma-traktaten, for å lede ja-aksjonen i det mange kalte utenforlandet Norge. Hun knyttet til seg nye grupper og frontet EU-saken på en måte bare hun kunne. Plutselig sa rockere, forfattere og mange andre kulturfolk ja til EU. Turi Birkeland kjempet for det radikale ja. Som kulturminister var Turi Birkeland tydelig. Hun evnet det få har klart, nemlig å bli avholdt og respektert av både kultureliten og av folket. Turi Birkeland arrangerte kammermusikkfestival med Leif Ove Andsnes i Risør, med en like stor selvfølgelighet som rockekonsert med Morten Abel på Sentrum Scene. Turi Birkeland var et politisk menneske, men hun var også et organisasjonsmenneske. En tillitsmann. Og som all Gerhardsen ungdom vet, ingen hedersbetegnelse er finere. Turi Birkeland var klar for fortsatt politisk engasjement da hun gikk bort. Hun hadde vært åpen om sykdommen og takket ja til å stille til valg for Oslo Arbeiderparti i kommunevalget. Hun ble valgt inn og gledet seg til å bidra i den videre utviklingen av hovedstaden i byutviklingskomiteen. Slik ble det dessverre ikke. En intens, men altfor kort arbeidsdag er over. Våre tanker går i dag til Turi Birkelands sønn, øvrige familie og nære venner. Vi lyser fred over Turi Birkelands minne. Følgende innkalte vararepresentanter har tatt sete. For Akershus fylke, Erik Lundeby. For Hedmark fylke, Lasse Juliussen. Og for Rogaland fylke, Øystein Langholm Hansen. Utenriksminister Børge Brende vil overbringe 4 kongelige proposisjoner. Utenriksminister Brende, vær så god. President, på vegne av regjeringen har jeg nære å fremlegge 4 kongelige proposisjoner.
Endringer I statsbudsjettet 2016 under Nærings- og Fiskeridepartementet, Store Norske Spitsbergen Kullkompani AS, rammer for kullvirksomhet. Endringer I kirkeloven, omdanning av den norske kirke til eget rettssubjekt med mer. Samtykke til godkjenning av EØS-komiteens beslutning nummer 213/2015 av 25. september 2015 om innlemmelse I EØS-avtalen av forordning EU nummer 536/2014 om kliniske utprøvinger av legemidler for mennesker. Samtykke til 1. Inngåelse av avtale mellom EU og Island og Norge om anvendelse av visse bestemmelser I rådsbeslutning 2008/615/JIS og rådsbeslutning 2008/616/JIS av 26. november 2009. 2. Inngåelse av avtale mellom Norge og USA om styrket samarbeid om forebygging og bekjempelse av alvorlig kriminalitet av 8. mai 2012. Proposisjonene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Representant Lene Vågslid vil fremsette et representantforslag. Lene Vågslid. Vågslid, vær så god. Ja, god president. Jeg har gleden av å fremsette et representantforslag på vegne av Kristian Tynning Bjørne, Tove Karoline Knudsen, Stine Renate Håheim, Lise Kristoffersen, Sonja Mandt og meg selv om tiltak for å hindre at taushetsplikten og regelverket stand I vegen for et godt tilbud til volds- og overgrepsutsatte barn. Og forslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som oppført på dagsorden nummer 44. Sak 1. Innstilling fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen om Riksrevisjonens undersøkelse av bistand til godt styresett og antikorrupsjon I utvalgte samarbeidsland. Det innstilling 74 S for 2015-2016, jamfør dokument 3.9 for 2014-2015. Og første taler representanten Helge Thorheim, som sakens ordfører. Thorheim, vær så god. Takk. President, denne saken gjelder Riksrevisjonens undersøkelse av bistand til godt styresett antikorrupsjon I utvalgte samarbeidsland. Det vel kjent at korrupsjon og maktmisbruk hindrer effektiv bruk av nasjonale ressurser, det hemmer økonomisk vekst, og det bidrar til en urettferdig ressursfordeling I samfunnet. Dette dessverre også utbredt I mange land, og herunder spesielt I fattige u-land. En styrking av vedkommende lands institusjoner og etablering av godt styresett viktig og nødvendig for å fremme god og bærekraftig utvikling. Siden årstusenskiftet har både godt styresett og kampen mot korrupsjon vært blant de høyest prioriterte satsingsområdene for norsk bistand. Stortingsmelding nummer 35 I 2003-2004, jamfør innstilling S nummer 93 2004-2005, kanskje de stortingsdokumentene som klarest har angitt og definert styresett og antikorrupsjon som prioriterte temaer for norsk bistand. 2004 således startåret for Riksrevisjonens undersøkelse av bistand til godt styresett og antikorrupsjon I utvalgte samarbeidsland. Undersøkelsesperioden for Riksrevisjonen har vært årene 2004-2014, og totalt sett har Norge over denne perioden brukt 26 milliarder kroner, eller 26 000 millioner kroner, til godt styresett og tiltak mot korrupsjon. Målet med Riksrevisjonens undersøkelse har vært å vurdere kvaliteten, måloppnåelsen og bærekraften I utvalgte prosjekter I de fire samarbeidslandene Afghanistan, Bosnia-Herzegovina, Uganda og Zambia. Disse landene alene har mottatt 2,74 milliarder kroner til godt styresett I perioden 2004-2014. Komiteen ser det som en stor utfordring å følge opp kontroll og rapportering på bruk av bistandsmidler til antikorrupsjonsarbeid og godt styresett når slike tiltak I 2014 omfattet 100 land og 1750 enkeltprosjekter. Riksrevisjonsfunn dessverre nedslående.
og det siteres fra hovedfunnet. Bistanden til godt styresett og antikorrupsjon er lite strategisk innrettet. Flertallet av de undersøkte prosjektene for styresett og antikorrupsjon har dårlig måloppnåelse og svak bærekraft. Dårlig planlegging svekker resultatorientering. Mangelfull oppfølging øker risikoen for dårlig måloppnåelse. Og svagt system for vurdering av måloppnåelse gir lite læring. President, det kan være i denne forbindelse være riktig å referere hvordan ambassadene i de undersøkte landene vurderer effektene av bistand til dette området. Ambassaden i Afghanistan mener at det er vanskelig å vurdere i hvor stor grad bistanden har bidratt til en positiv endring i styresettet. Med bistand gjennom både multilaterale programmer, bilaterale initiativer og militær tilstedeværelse har det blitt oppstykket og hverken helhetlig eller bærekraftig. Bistanden har i liten grad tatt utgangspunkt i de tradisjonelle samfunnsstrukturene i Afghanistan. Måten en del av bistanden og det militære nærværet har vært organisert på, har også åpnet muligheter for privat berikelse og korrupsjon. Sitat slutt. Vestbalkanseksjonen i Utenriksdepartementet viser til at det er veldig liten måloppnåelse på samfunnsnivå i Bosnia-Herzegovina. For lite har skjedd med hensyn til politisk og økonomisk utvikling i landet siden fredsslutningen i 1994. På enkelte områder har det imidlertid skjedd mer. Det statlige rettsvesenet er konsolidert, og Norge har opparbeidet seg godt renommé for sin innsats. Ambassaden i Bosnia-Herzegovina trekker frem justissektoren som et eksempel, der denne sektoren har mottatt betydelig støtte, og er å ansett som en suksess til nå. Bærekraften trues likevel av politiske utspill som underminerer myndighetsområdet til den bosniske domstolsadministrasjonen. Manglende politisk vilje kan være en reell risiko for at resultatene av tiltakene for godt styresett og antikorrupsjon ikke vil bli varige. Fra Uganda fremhever ambassaden betydningen av bistand til å bygge opp kontrollorganer som er viktige for godt styresett og antikorrupsjon, slik som den ugandiske riksrevisjonen, antikorrupsjonsbyrået og menneskerettighetskommisjonen. Ambassaden peker imidlertid på at disse organisasjonene har begrenset innflytelse på grunn av manglende vilje til endring hos den øverste politiske ledelsen. Det er derfor vanskelig å bedømme effekten av styresettbistand, og Uganda har utviklet seg mot et mer autoritært styre. Ambassadøren i Zambia understreker i intervju at all bistand må være en stund og være av en viss størrelse før man ser resultatet. Ambassaden er fornøyd med resultatene fra institusjonsstøtten som har blitt gitt over tid til den zambiske riksrevisjonen og skatteetaten, og mener at det kan vise til resultater på produkt- og brukernivå. I hvilken grad dette gir resultater på samfunnsnivå og har ført til faktiske forbedringer av standarder og godt styresett og antikorrupsjon, er det derimot vanskelig å vurdere. Sitat slutt. Komiteens flertall vil bemerke at den lave grad av måloppnåelse og bærekraft og til dels fravær av kunnskap om hvilke mål som er oppnådd innen denne type bistand, gjør at det bør vurderes om ikke bistanden bør dreies mot andre humanitære formål, hvor den kan ha større effekt. En slik dreying av denne bistanden til mer humanitære formål vil kanskje også ha en god effekt på forbedring av styresett og antikorrupsjonsarbeid på sikt. Komiteen har merket seg at departementet i 2015 ville revidere regelverket for tilskuddsordninger, og at dette arbeidet er ment å resultere i strengere krav til kvalitetssikring i hele prosjektsyklusen som mottar støtte. President, over den tiårsperioden som denne undersøkelsen gjelder for, har Norge, som tidligere nevnt, gitt 26 milliarder kroner i bistand til utvikling av godt styresett og antikorrupsjonsarbeid, eller 2,6 milliarder i gjennomsnitt per år. Dette er svært mye penger til disse formålene alene, president, og en må forvente at Utenriksdepartementet evner å følge opp de ulike prosjektene, samt ha et system som gjør at det er mulig å vurdere effekten av bruk av disse midlene. Riksrevisjonen anbefaler at det vurderes å utforme en strategi som tar utgangspunkt i sentrale mål og virkemidler på området.
at kunnskapsgrunnlaget for styresett og antikorrupsjonsarbeid i de viktigste mottakerlandene styrkes, blant annet med analyser av politisk økonomi. Forvaltningspraksis forbedres med å sikre god målstruktur for prosjektene, klare kriterier for bekreftelser av at målene er nådd, og bedre rapportering fra mottakerne i samsvar med dette. Grunnlaget for egen læring styrkes ved å innføre en strukturert, systematisk og dokumentert vurdering av måloppnåelse i enkeltprosjekter, slik flere land og givere har gjort. President, komiteen slutter seg til Riksrevisjonens anbefalinger til Utenriksdepartementet. Takk. Tusen takk, president. Det er få politikkområder som er mer avhengig av tillit enn bistand. Vi gir mye penger langt vekk, og det er viktig at vi stoler på at de går til hvem de skal, til hva de skal, og gjør det de skal. Derfor så er det riktig og viktig at vi et stort apparat får sørge for nettopp det. Få politikkområder har en så viktig administrasjon. Ikke bare for kontrollens skyld, men for tillitens skyld. Den er i Norge heldigvis høye, men den tilliten er sårbare. Derfor så er det litt pussig, president, at flere partier ikke kunne slutte seg bak merknaden om at det behøves et kompetent og stabilt bemanningskapasitet i hele bistandsforvaltningen. Det forstår jeg ikke. Å kontrollere effekten av bistand er en krevende øvelse. Utvikling, styrking av politisk og organisatorisk kompetanse, grad av demokrati, overholdelse av menneskerettigheter og økonomisk utvikling i et land avhenger ikke bare av grad av bistand alene, selv om den ofte er et middel for å få det til, og målet for bistanden er nettopp det. For det er ikke sånn at et land forblir fattig og korrupt hvis bistanden er mislykket, eller blir rikt og ukorrupt dersom et land kommer seg ut av fattigdom eller fordeler bedre. Derfor er det et samvittighetsfullt arbeid Riksrevisjonen har lagt ned. Men det er, hva skal man si, president, spesielt at det bare er Arbeiderpartiet, Venstre og SV som står sammen om den virkelighetsbeskrivelsen i den merknaden. Det finnes mange ulike typer bistand. Flertallet i komiteen, som saksordfører så godt redegjorde for, ønsker å omlegge bistanden til mer humanitære formål for, som de sier, å oppnå menneskerettigheter for de som er omfattet av bistanden. Årsaken, president, at Arbeiderpartiet ikke er med på den merknaden, er ikke at vi er imot målbare, vellykket bistandsprosjekter som fremmer menneskerettigheter. Vi er av den oppfatning derimot at kontrollkomiteen nødvendigvis ikke har som oppgave å gi bistandsfaglige råd, og kanskje heller ikke den kompetansen i all ydmykhet, president. I tillegg så ser vi på bistand som bygger organisasjoner, bygger institusjoner, demokratiske strukturer og stabile stater som vel så viktig for overholdelse av menneskerettigheter som akutt humanitær bistand. Humanitær bistand hjelper mennesker. Strukturell bistand hjelper land der menneskene er. Jeg vil minne om at denne rapporten dreier seg om godt styresett og antikorrupsjon. Og godt styresett og antikorrupsjon kommer nødvendigvis ikke av humanitær bistand. Vi er for begge deler. Derfor er vi opptatt av et ettergåbart system og et godt kontrollsystem og å sikre bistandsfaglig kompetanse. De beste råd om hvorfor en bistand som fungerer best, kommer nødvendigvis ikke ifra kontrollkomiteen. Neste taler er Michael Detschner. President, saksordfører redegjorde utmerket for hvordan man etter hvert utviklet innsatser
for å sikre godt styresett som en vesentlig del av norsk bistandspolitikk. Jeg tror vi alle er enige om at det er helt grunnleggende og nødvendig trekk ved et godt styresett at det bidrar til å bygge institusjoner, særlig lovgivende institusjoner, med legitimitet og folkelig forankring. Og at statens sentrale institusjoner er organisert på en måte som respekterer maktfordelingen mellom utøvende og lovgivende myndighet, samt prinsippet om rettsvesenet og domstolenes uavhengighet og integritet. Og ivareta sentrale rettsstatsprinsipper, slik det oppleves på individplan, er også selve lakmustesten på om det fungerer. Videre innebærer godt styresett en åpen, effektiv og profesjonell forvaltning som ivaretar befolkningens behov og sikrer grunnleggende menneskerettigheter. Så kan man da spørre hvorfor er man ikke mer opprørt, indignert over at disse målene faktisk talt ikke nås? Jeg la merke til at foregående taler ville da invitere til en liten partipolitisk konkurranse om hvem som hadde utformet de beste merknader. Men jeg tror man også skal legge vekt på at komiteen samlet sett har lest og forstått forvaltningsrapporten, som er ganske kritisk til den oppfølgingen som vårt utenriksdepartement i disse 10 årene har vist. Eller mangel på oppfølging, kan vi kanskje si. Så hvis man først inviterer til en partipolitisk mannjevning her, så kan vi da gjøre oppmerksom på hvem som har vært utenriksminister, hvem som har bekledd disse vervene i den tiden som denne rapportperioden beskriver. Det er ganske merkverdig, president, at vi altså da skal være læremestere for andres utvikling av godt styresett, og så har vi så store svakheter med vår egen tilskuddsforvaltning. Og det sier vel også noe om at det er mye politisk kraft som forsvinner ut av sakene når også departementets ledelse skifter. Jeg ser, selv om den tidligere utenriksministeren Gahr Støre var her ved møtets åpning, så har han ikke funnet tydeligvis tid til å følge den debatten, som egentlig er en epilog over utenriksminister Gahr Støres forvaltning av regelverket i den perioden han hadde ansvaret. Det er nemlig Utenriksdepartementet som tilskuddsforvalter som får stryk i denne rapporten. Det dreier seg om 26 milliarder som er brukt over 10 år, og som ikke har synlig nytte. Og man spør seg selv, hvordan kan vi ha en politisk kultur i Norge som ikke i større grad ergrer seg over at 26 milliarder som kunne hatt alternativ anvendelse? Jeg skulle gjerne sett flere sektortalsmenn i salen i dag, fordi det kan jo være at de på de forskjellige områdene, kultur, velferd, helse, også kunne ha trengt 26 milliarder til alternativt forbruk. Men vi har altså selv utviklet en kultur som går ut på at spist er spist. Og så kommer det altså forvaltningsrapport som knapt får noen til å heve øynbrynene. Dette er ikke betryggende for den tilliten som også skal bygges mellom befolkningen, skattebetalerne, og måten vi har forvaltet på. Og jeg gjentar, det er Utenriksdepartementet under sin daværende ledelse som er i skuddlinjen fordi de ikke har gjort de pliktene som de har etter økonomiforvaltningsreglementet. De skulle ha innhentet rapporter fra tilskuddsmottakerne som hadde gjort det mulig å vurdere hvilken grad målene på tilskuddene nås. Kriteriene for måloppnåelse skulle vært konkret og presist utformet, slik at det kunne følges opp uten uforholdsmessig store kostnader. Tilskuddsmottakerne skulle vært pålagt å sende en rapport i henhold til disse kriteriene. Samtidig skulle kravene til rapportering ikke da gis et større omfang etter at det er rimelig i forhold til den nytten tilskuddet har for tilskuddsmottakeren.
Og så har vi også underveis fått flere forskningsbelegg gjennom flere interessante studier som nettopp viser og gir oss viktige forklaringer på hvorfor det har vist seg så vanskelig å styrke godt styresett i utviklingsland. Styrende makteliter utnytter svakheter i forvaltningen av offentlige ressurser til å tilegne seg offentlige midler som de så bruker til å vedlikeholde sin maktbase. Og det er et kjennetegn ved disse systemene, det vil si systemer som bygger på personlige forbindelser og forpliktelser i stedet på formelle regler, der det ofte er forventet at de som har tilgang til inntekt, gjerne fra utlandet, bistandsmidler og så videre, bruker denne inntekten til å kjøpe lojalitet fra sine egne tilhengere. Forskere som argumenterer for denne grunnleggende politiske forklaringen på sammenhengen mellom maktforhold, dårlig styresett og vedvarende høy korrupsjon, mener faktisk at giverfinansierte tekniske prosjekter har meget begrensede muligheter for å lykkes med å styrke styresett og redusere korrupsjon. Og det er vesentlig, og det er det vi også da har prøvd å antyde i merknadene, at det er vesentlig at slike innsikter faktisk får anvendelse for hvordan den fremtidige bistandspolitikken utvikles, president. Vi kan også ta for oss Utenriksdepartementet, som da har retningslinjer for rapportering av måloppnåelse. Der skulle det vært krevet at tilskuddsmottakeren, som sagt, ved avslutning av prosjekt, sender inn en sluttrapport. Denne rapporten skulle da inneholde informasjon om hva som er oppnådd, sammenlignet med målene i planen. I henhold til manualen for tilskuddsforvaltning for Utenriksdepartementet og Norad skal saksbehandlerne videre vurdere de rapporterte resultatene, om de samsvarer med målene slik det er definert i søknaden. I vesentlig avvik som enten er rapportert av mottageren eller som blir oppdaget av saksbehandleren selv, skal følges ekstra opp. Og da kan vi jo se på to cases, president, det er Afghanistan og Bosnia-Herzegovina. Når det gjelder førstnevnte land, så var dokumentanalysen for de fem prosjektene i Afghanistan som er avsluttet. Det viser altså at Utenriksdepartementet ikke har vurdert måloppnåelse for noen av prosjektene ved å sammenligne oppnådde resultater med målene som var formulert i planene. Et prosjekt har en påtegning på sluttrapporten fra prosjektet om at det er vanskelig å få et klart bilde av resultatene. Som vanlig, lite svagt ut fra virkningen av programmet. Målene er klare, men ikke hva som er oppnådd. I avslutningsdokumentet som ble utarbeidet heter det, citat, «Det er indikasjoner på at programmet har fokusert mye på produkter i stedet for brukereffekter». Det andre eksempelet er at Utenriksdepartementets avslutningsdokument viser til en evaluering som konkluderer med at siden arbeidsforholdene i Afghanistan er blant de vanskeligste i verden, hvilket man må ha forståelse for, så anses resultatene for å være i samsvar med målene i avtalen. Altså uteblitt informasjon gjør at man altså trekker den beslutningen at det nok er i orden. Det er en ganske dristig følgeslutning, president. Det andre landet jeg vil peke på i denne sammenhengen, det er prosjektene i Bosnia-Herzegovina. Utenriksdepartementet har ikke skriftlige vurderinger av måloppnåelsen i noen av de avsluttede prosjektene i landet. Det foreligger ingen møtereferater, påtegninger, notater, brev eller sluttdokumenter der slike vurderinger kommer frem. Det er ikke utarbeidet avslutningsdokument for noen av de tre avsluttede prosjektene i utvalget som er gjort her. Departementets avslutning av prosjektene begrenser seg til et brev til tilskuddsmottakeren der rapporteringen godkjennes. Disse prosjektene hadde krav om at sluttrapporteringen skal vise til både opprinnelige mål og oppnådde resultater, som jeg var inne på i sted, og som følger det også forklare eventuelle avvik. Ingen av de tre prosjektene har sluttrapporter som fyller noen av disse kravene, president. Hvis vi da oppsummerer rapporten, så ser vi at det store flertallet av de undersøkte prosjektene har dårlig måloppnåelse og svak bærekraft. Bærekraft er her definert som evnen til å sette varige spor i forvaltningen etter at bistandsperioden er avsluttet og prosjektet er avsluttet. Jeg vil dog fremheve ett lyspunkt, og det er prosjektet nettopp i Bosnia-Herzegovina, som gjaldt oppbyggingen av en statsdomstol, en riksadvokat, altså en offentlig påtalemyndighet, som her er lyspunktet. Og kanskje er en av grunnene til at det gikk relativt bra der, og at det hele tiden var en strategi å fase ut internasjonal støtte i den siste fasen av dette prosjektet, slik at institusjonene etter forutsetningen gikk over til å bli finansiert over landets eget statsbudsjett. Jeg synes
president, at de forslagene som komiteen forsiktigvis har antydet, og som jeg ikke skal referere her, de er vesentlige for det videre arbeidet. Men jeg vil også peke på at når vi står over for å bygge godt styresett i utlandet, så må vi i hvert fall også sørge for å ha orden i eget hus og passe på vårt eget styringssystem. Takk. Neste taler Per Olaf Lundteigen. President, tema her om godt styresett og antikorrupsjon, det er preget av gode intensjoner, samtidig som det er et meget, meget krevende område. Riksrevisjonen har sett på fire land, og jeg vil jo det, president, forsvare da at når den tidligere norske regjeringer har hatt et betydelig engasjement på det her området, så henger jo naturlig også sammen med at vi har et stort økonomisk mellomværende med mange land, både direkte fra den norske stat, men også gjennom mellomværende, hvor det er norskkontrollerte selskaper som opererer i de her landene. Et av de fire land som er vurdert er jo Afghanistan. Og det har jo ikke president manglet på uttalelser fra denne talerstol hvordan vi skulle medvirke da til å få da et mer kompetent styresett som grunnlag for vår deltagelse der, og dermed som grunnlag for forbedring av folks situasjon. Så det er jo mange gode intensjoner som ligger bak. Altså den satsingen på bistand knyttet til styresett og antikorrupsjon, og det er, som flere har vært inne på, store, store midler. Det sies i rapporten at det er veldig vanskelig å følge opp det her sånn, fordi at det omfatter 100 land og omlag 1750 enkeltprosjekter, og som representanten Tetzschner var inne på, så er resultatene i henhold til Riksrevisjonsrapport svake. Det har vært dårlig måloppfyllelse, det har vært svak bærekraft, som det så fint heter, og bistand har i tillegg vært lite strategisk innredet. President, det her er jo abstrakte begreper som vi må gå djupere inn i for å se hva som er det konkrete, men når den går inn i det konkrete, så blir jo ikke bildet mindre utfordrende for oss som ønsker gode resultater. Det er gode resultater unntaksvis, som det er nevnt, i statsdomstolen og riksadvokaten i Bosnia-Herzegovina. Men altså, det her er vært et område som et samlet storting har vært opptatt av å gjøre en innsats på. Jeg vil anta at et samlet storting har vært klar over hvor vanskelig det er. Likevel så har vi gjort det. Nå har vi fått rapporten, og det er til ettertanke, tror jeg, president, uavhengig av partipolitisk farve her sånn. Det er en samlet komité som har merket seg at Riksrevisjonen anbefaler at bistanden bør konsentreres til færre prosjekter og antall land. Det er et statement som jeg regner med regjeringen tar med seg. Og så ble det fra representanten Jette Christensen spurt hvorfor ikke flere og alle partier var med på en merknad hvor det sto blant annet at det trengs en kompetent og stabil bemanningskapasitet i hele bistandsforvaltningen. Ja, for Senterpartiets vedkommende så er det en feil at vi ikke ble med i den merknaden. En feil som jeg ikke kan forklare hvordan har kommet, president. Bare helt til slutt, altså det vi snakker om her er jo en del av vår internasjonale solidaritetstankegang, og som representanten Jette Christensen var inne på, så forutsetter det at skal den være levende i den norske befolkningen, så må den ha tillit, den må ha gode resultater, og en sånn rapport som vi nå har fått, det medvirker jo til at det må endring til. Senterpartiet har da vært med på, i motsetning til Arbeiderpartiet, at en bør vurdere, som det står, det er ikke sterkere enn det, en bør vurdere om ikke bistand bedreies mot andre humanitære formål hvor den kan ha større effekt. Og det er utifra en erkjennelse av at på tross av den betydelige innsats som vi altså har hatt på styresett og antikorrupsjon, så viser erfaring at resultatene er beskjedne for å være diplomatisk. Og da er det vel ikke så rart at den i forhold til det overordnede, nemlig å sikre tillit til vår internasjonale solidaritet, at den da ber om at den vurderer endringer på det der.
Det er et dilemma som vi her står oppe i. Vi skal jo fortsatt delta på ulike måter med innsats fra den norske stat og fra norske selskaper i en rekke land som er rimelig korrupte. Og derfor så må han jo, som konsekvens av sin deltakelse der, også ha et øye for hvordan styresettet fungerer. Men i avveiningen her så ligger altså fra Senterpartiets side at vi mener det er rett å vurdere om ikke bistanden i større grad bør dreies mot humanitære formål, kanskje mer konkrete formål, som direkte hjelper de som trenger bistand i de land det gjelder, president. Neste taler er Erik Lundeby. Takk, president. Riksrevisjonens undersøkelse av bistand til godt styresett og arbeid mot korrupsjon er et viktig og samtidig foruroligende dokument. Det er viktig fordi at lands utvikling i stor grad påvirkes av hvordan de evner å omsette borgernes ønsker, drømmer og interesser i god, effektiv og demokratisk styring, sikret av gode kontrollrutiner og et rettssystem som evner å garantere rettigheter og plikter. Det er viktig fordi at lands utvikling effektivt kan bremses og ofte stoppe opp dersom makt og penger systematisk kommer på avveie, slik at ressursene ikke settes inn på å løse samfunnets utfordringer, men på å berike enkeltpersoner og deres kontakter. Det er viktig, men samtidig foruroligende, fordi Riksrevisjonen systematisk har avdekket at det har sviktet i mange av de bistandsprosjektene vi har igangsatt for å støtte utviklingen av godt styresett i vår samarbeidsland, og for å sette landene i stand til effektivt å begrense og bekjempe korrupsjon. Det har sviktet på tenkningen bak prosjektene. Det ligger i liten grad strategisk tenkning bak hva det satses på. Det mangler dekkende analyser av politiske maktforhold i landene det gjelder, analyser som vil være avgjørende for å oppnå reell forandring. Ikke minst er ressursene spredt utover et lang rekke land og prosjekter, til tross for at det har vært et uttalt mål å konsentrere innsatsen. Det har også i alt for mange prosjekter manglet klare mål for arbeidet, mål som kunne bidra til å styre ressursene og følge opp fremdriften. Det kan nesten virke som om målet har vært å gjøre noe mens man i liten grad har sett for seg hva som kan komme ut av det, og om det fører til endringer som kan bestå utover prosjektperioden. Venstre stiller seg bak komiteens merknader til Riksrevisjonens undersøkelse og de anbefalinger revisjonen gir. Arbeidet må bli drevet av klare strategier og prioriteringer, og det må skaffes et bedre kunnskapsgrunnlag når det gjelder politiske, økonomiske og samfunnsmessige forhold i landene det gjelder. Det må settes klare og gode mål og sikres reell og effektiv løpende rapportering av målene som oppnås. Ikke minst må det jobbes systematisk med å hente læring ut av prosjektene, både de som går bra og de som ikke lykkes, slik at norsk bistand til godt styresett og antikorrupsjon fra dag til dag og fra år til år kan bidra bedre til utvikling i våre samarbeidsland. La meg til slutt knytte to refleksjoner til rapporten og saken vi i dag behandler i Stortinget. For det første, når et land som Norge med et godt og utviklet styresett og i verdenssammenheng små utfordringer når det gjelder korrupsjon, påtar seg oppgaven med å bidra til utvikling av styresett og antikorrupsjonstiltak i land med betydelig større utfordringer, burde selve innretningen av prosjektene være eksemplariske. Og alle aktører burde bestrebet seg på at gjennomføringen av prosjektene i seg selv satte et forbilde for våre samarbeidsland, og var et synlig ideal som pekte ut hvor vi skal. Vi kan dessverre ikke være stolte av det Norge har oppnådd her, selv om det blant prosjektene som er undersøkt heldigvis er klare unntak som viser at det nytter. For det andre, når komiteen i sine merknader ber om at det vurderes å dreie bistanden mot andre humanitære formål med større sjanse for effekt, så må ikke dette oppfattes slik at godt styresett og kampen mot korrupsjon ikke er viktig. Det er imidlertid en klar marsjordre til alle som jobber med denne typen bistand, fra departementet og helt ned til gjennomføringen av det enkelte prosjekt, til å bli mer bevisst på hva som skal til, og til å ta de grep som er nødvendige. Skjer ikke dette, må ressursene få bedre anvendelse på andre områder. Neste taler er utenriksminister Børge Brende.
President, målet for utviklingspolitikken er å bidra til bærekraftig økonomisk og sosial utvikling, slik at mennesker kan arbeide seg varig ut av fattigdom. Og i de landene hvor man har sett at man har gått fra å være et utviklingsland til å bli et mellominntektsland, så er det et kjennetegn at de har utviklet et rimelig godt styresett. Og dette med antikorrupsjonsarbeid er viktig, og vi vet at for å tiltrekke seg investeringer og for å kunne skape en vekstkraftig økonomi, så er både godt styresett, forutsigbare rammevilkår og det å bekjempe korrupsjon vesentlig. Korrupsjon og maktmisbruk hindrer effektiv bruk av nasjonale ressurser, hemmer økonomisk vekst og bidrar til en urettferdig ressursfordeling i samfunnet. Utbredt korrupsjon er et uttrykk for dårlig styresett og en barriere mot demokratisk utvikling. Mangel på politiske og økonomiske muligheter, svake rettsstater og alvorlige brudd på menneskerettigheter er blant årsaker til konflikt, migrasjon og organisert kriminalitet. En velfungerende stat er en forutsetning for å sikre at næringslivet og det sivile samfunn får gode rammevilkår. Samspillet mellom disse aktørene imellom legger grunnlaget for utvikling. Samtidig ser vi, president, som Riksrevisjonen også påpeker i sin rapport, at et utall andre faktorer enn bistand vil ha betydning for kvaliteten på styresett i et land. Godt styresett forutsetter lovgivende institusjoner med legitimitet og folkelig forankring. At sentrale rettsstatsprinsipper etterleves. Uansett hvor godt planlagt og gjennomført hvert enkelt program og hvert enkelt prosjekt er, har det bare begrenset effekt hvis myndighetene ikke fører en politikk som fremmer utvikling. Dette reflekterer noen av utfordringene i bistand. Dette er noe vi tar med oss i våre vurderinger av land- og prosjektinnsats. For å øke kontekstforståelsen har vi påbegynt arbeid med politisk-økonomiske analyser for fokusland, noe som både Riksrevisjonen og komiteen har vært inne på. Funnene til Riksrevisjonen baserer seg på gjennomgang av overordnet styring og utvalgte prosjekter i fire av våre samarbeidsland. Vi tar selvsagt med oss de lærdommene som nå ligger i denne rapporten og det som ligger i komiteens innstilling. Og jeg er enig med kontroll- og konstitusjonskomiteen i at det er krevende å følge opp styresettbistand i nær 100 land. Dette har vi også tatt tak i gjennom økt konsentrasjon av bistand, etablering av fokusland, reduksjon av antall samarbeidsland og ikke minst reduksjon i antall avtaler. I 2013 så hadde vi nærmere 7000 ulike avtaler innenfor bistandsforvaltningen, og det var 116 land som var åpnet for og hvor norsk bistand gikk til. Som Stortinget er kjent med, det er jo behandlet en annen komité enn dette, så har Utenriksdepartementet foreslått at man skal begrense antall samarbeidsland. Vi foretok en moderat konsentrasjon og foreslå at man skal gå fra 116 land til 85 land. Dette fikk vi gjennomslag for i Stortinget, men med unntak av de frivillige organisasjonene. Der sa Stortinget at de skulle ikke forholde seg til denne landkonsentrasjonen som ble foreslått. Og vi vet jo også at mange av de prosjektene som er evaluert og er en del av styresett og bistand, gjøres jo gjennom frivillige organisasjoner. Og jeg mener også at det å operere med nærmere 7000 avtaler, det er rett og slett for mye til at man greier å følge opp det på en ordentlig måte. Det krever veldig stor kapasitet. Så derfor så har jeg varslet at målet må være at man greier å redusere antall avtaler med i alle fall 20-30%. Og jeg håper, president, på Stortingets støtte i det arbeidet. Hvis man skal kunne gjennomføre de forbedringene som Kontroll- og konstitusjonskomiteen og Riksrevisjonen har tatt ordet for,
så er det krevende å operere med 116 land og nærmere 7000 forskjellige avtaler. Det ber jeg om forståelse for. Vi jobber kontinuerlig med forbedringer i forvaltningspraksisen. I 2015 gjennomgikk departementet alle regelverk for tilskuddsordningene. Som en følge av dette er det innført strengere krav til kvalitetssikring gjennom hele prosjektsyklusen. Dette inkluderer krav til forhåndsvurdering og resultatrammeverk, samt oppfølging. Nye avtalemaler er lansert. Det er også forhandlet med FN-organisasjonene om bedre rammeavtaler. Jeg merker meg at komiteen slutter seg til Riksrevisjons anbefalinger, og vi er som sagt i gang med å bruke dette arbeidet til ytterligere forbedringer i bistand. Jeg registrerer også at både komiteen og Riksrevisjonen viser forståelse for utfordringene og dilemmaer i bistandsarbeidet. Å dokumentere resultatet av bistand til forbedring av styresett kan være vanskelig, selv ved styrket disiplin i forvaltningen og økt kontekstforståelse. President, det er krevende avveininger når det gjelder bruken av bistandsmidlene. Vi vet at det å lykkes med et godt styresett, det å bygge kapasitet for det sivile samfunn, det å drive antikorrupsjonsarbeid, det er vesentlig for at et land skal få på plass de rammevilkår som er nødvendige for at man skal kunne løfte seg ut av fattigdom. Så er det spørsmål, hvordan skal man greie å bruke bistand til å sikre de prosessene i disse landene, slik at menneskerettigheter, antikorrupsjonsarbeid og godt styresett kommer i gang, og at de prosessene igangsettes. Og jeg tror man må være så ærlig og si at dette er selvsagt mye mer krevende område enn å gå inn og for eksempel bygge skoler, borre brønner, bidra til et infrastrukturnettverk for elektrisitet. Jeg tror også, president, at det er viktig at man i disse prosjektene er edruelig når man setter målene. Det er noen ganger satt mål som er vanskelige å måle etterpå om man har oppnådd det som har vært tankegangen bak. Og jeg synes det er en real debatt å ha i Stortinget om man mener at med de ulike risiko som ligger i å støtte opp om organisasjoner som jobber mot antikorrupsjon, de som jobber for bedre styresett, om det er så krevende at man ikke skal bruke bistand på det. Jeg mener at det er vesentlig i mange utviklingsland at man lykkes i antikorrupsjonsarbeidet, dette med godt styresett. Mye av dette kan skje og bør skje uten bistand, men at man også bruker deler av bistandsbudsjettet til å styrke sivilt samfunn i utviklingsland som er opptatt av disse spørsmålene i tillegg til menneskerettigheter, det mener jeg fortsatt bør være en del av den norske bistandssatsingen. Men den må innrettes annerledes. Vi må konsentrere om færre land, færre prosjekter, og vi må være åpen for at det er krevende å måle. Hvordan skal man for eksempel måle at en norsk bistandsorganisasjon som opererer sammen med frivillige og sivile samfunn i et fokusland for norsk bistand, at det har bidratt til konkrete forbedringer i antikorrupsjonsarbeidet i det landet? Det kan faktisk ha gått i gal retning når det gjelder antikorrupsjon, men det vil ha gått i enda mer gal retning hvis denne satsingen ikke har vært der. Så det er innebygd dilemma som vi må diskutere, og som jeg mener at denne rapporten har åpnet opp for en god diskusjon knyttet til. Så er det jo slik at presset på det humanitære budsjettet er veldig økende. Når man ser seg rundt omkring, ikke minst i våre nærområder, så er det ikke noe tvil om at mer av bistandsbudsjettet i årene fremover må og vil gå til å hjelpe folk i akutt nød. Det er et humanitært imperativ. Og det å sikre at stater som er svake ikke kollapser, er
en god investering for folket i de statene, men også i vår egen sikkerhet i den situasjonen som vi havnet i. Men jeg vil, president, legge til at i svake stater så er dårlig styresett, korrupsjon, det er jo elementer som bidrar til at disse statene ikke kommer på fotet, og at de er svake stater. Så hvordan skal man innrette bistand slik at den også kan stimulere til at man greier å styrke de kreftene i samfunnet som står opp for godt styresett, antikorrupsjonsarbeid? Dette er viktige områder som jeg mener at denne rapporten har gjort at vi i Utenriksdepartementet har blitt mer bevisst på hvordan disse pengene og ressursene brukes. Vi har gjennomført de forbedringene som jeg nevnte, men man går ikke fra en situasjon hvor det er krevende å måle resultater en dag, til at man dagen etter kan si at nå er alt i skjønneste orden. Det er ikke mulig, men en del av dette arbeidet må være mer edruelig mål. Når vi setter målene, så må det være mer edruelig, og vi må være åpen på at det kan være krevende å måle. Og så er det jo opp til Stortinget, president, å avgjøre om dette er en fornuftig allokering av bistandsbudsjettet. Det er jo de årlige budsjettdebattene en god anledning til å diskutere. Takk. Neste taler er Jette F. Christensen. Tusen takk, president. Jeg tar ordet for å ettergå det representanten Tetzschner sa om at jeg innbad til en partipolitisk konkurranse om hvem som hadde skrevet de beste merknadene. Det gjorde jeg ikke. Jeg påpekte derimot bare de uenighetene som finnes, og det er vel det man skal gjøre i denne salen. Og de uenighetene som finnes i den ellers ganske enstemmige, kritiske merknaden som kontrollkomiteen med rette har lagt inn her, er to ting. Det ene er at et lands utvikling ikke i seg selv er en test på om bistand fungerer etter hensikten eller ikke. Den andre uenigheten dreier seg om hvorvidt kontrollkomiteen skal eller kan gi råd om hvorvidt bistand bør vris ifra strukturell og institusjonell til humanitær bistand. Det er, som utenriksminister Brende påpeker, en veldig rimelig debatt, en politisk debatt og en helt fair debatt å ta i Stortinget om hvorvidt det er sånn at bidrag til antikorrupsjon og godt styresett er for krevende. Den debatten er reell. Og Arbeiderpartiet har, i likhet med sånn som jeg hører utenriksminister Brende, tatt stilling i den debatten. Vi mener at selv om denne rapporten her er kritisk, selv om denne rapporten her er alvorlig, så er det ikke sånn at Norge kan gi seg i det viktige arbeidet det er, og bidra til at stater enten ikke blir svagere, eller bidra til at stater utvikle seg til gode for folk som bor der, som også vil styrke menneskerettigheten, som vil styrke statene, styrke institusjonene, styrke organisasjonene, og også til slutt styrke den humanitære situasjonen i landet. Kritikken i rapporten har komiteen enstemmig sluttet seg til. Bekymringen er det mellom alle partiene enighet om. Det er viktig for alle partiene at det er bærekraft i bistandsarbeidet. Den bekymringen deles av alle partiene i kontrollkomiteen. Den enigheten er også, president, må jeg få understreke, like stor som enigheten det var om bevilgninger til disse bistandsbudsjettene i denne salen. Neste taler er Ola Elvestuen. Ja, president. Bistand til antikorrupsjon og godt styresett er vanskelig
Det tror jeg alle erkjenner, og jeg er enig også med utenriksministeren i at det er vanskelig å måle. Resultatene kan være ofte. Likevel tror jeg vi skal holde fast ved at det er få ting som er viktigere enn å bygge opp under godt styresett og antikorrupsjon. Og også i denne rapporten, de resultatene, selv om det er kritisk, de, der du har gode resultater, både fra Zambia og Bosnia-Herzegovina, så viser man jo også at der du får til resultater, så har det en langsiktig effekt, som vanskelig også kan måles, både i hvor betydning det har for de midlene vi brukes, og også betydningen det har for landene over tid. Og så er det jo sånn at både med godt styresett og antikorrupsjon, så er det ikke bare bistand, men alle de andre politikkområdene, utenrikspolitikken vi har, handelspolitikken, mange andre virkemidler som vi må bruke. Men president, jeg må si jeg er litt overrasket over denne rapporten, og at den er så kritisk, og at det er så lite strategisk planlegging bak den bistanden vi har, og den politikken vi har overfor godt styresett og antikorrupsjon. Og jeg vil spesielt se på det som er i Afghanistan. Nå har Norge altså vært tungt involvert sammen med våre allierte i 15 år, snart i Afghanistan. Og da at det fortsatt ikke er en tydelig strategi for de målsettingene vi har, og hvordan vi da jobber koordinert, både bilateralt, multilateralt, med sivilsamfunn, også militært, som jo hadde en mye større rolle tidligere, men det er overraskende. Og særlig på bakgrunn av tilbake i 2009-2010, hvor jo utenriksdepartementet, hvor du bør utarbeide en egen den gang Faryab-strategi, så ble den også gjennomgått den gangen av en rapport fra generalmajor Jon B. Lilland. Jeg spurte selv daværende utenriksminister og forsvarsminister om hvordan den ble fulgt opp, fordi den viste jo at strategien var så generell at den kunne brukes hverken på strategisk, operasjonelt eller taktisk nivå. Og da lurer jeg på fortsatt, hva er gjort i etterkant for å følge opp den kritikken? Og hva er gjort i etterkant for å få en tydeligere strategi inn mot Afghanistan? For selv om det militære bidraget er mindre i dag, så er det likevel et av våre hovedsamarbeidsland, land, og det er like viktig, det viser jo også situasjonen i dag, og vi er like stor både i internasjonal interesse sammen med internasjonal samfunn og i norsk interesse, at du klarer å bygge opp en stat og et styresett som bedre kan ivareta sin egen befolkningssikkerhet, og som du så kan bygge en utvikling på. Så, president, kritikken fra Riksrevisjonen er betimelig. Jeg synes det er mildt å kreve at man må vurdere å ha en strategi på godt styresett og antikorrupsjon. Og det er mildt å ikke kreve at du må ha en tydelig strategi på våre hovedsamarbeidsland, som ser helheten i den norske politikken, både den generelle utenrikspolitikken og den bistand vi har, både bilateralt, multilateralt og sammen med det sivile samfunn, og der det også er relevant militært for å se dette i sammenheng. Skal vi oppnå resultater sammen med andre land, hvor vi jo jobber sammen med i de fleste steder, så er vi nødt til å ha en tydelig strategi, en strategi som kan følges opp og måles i etterkant. Og det neste elementet, at vi har en læringskultur, som gjør at vi lærer av de feilene vi gjør, og at vi lærer også av de som vi får til, sånn at dette kan få en overføringsverdi både til andre land og andre nasjoner, hvordan de opererer. Jeg synes nemlig, president, at det er betegnende at når den rapporten jeg refererte til, Jon B. Lilland sin rapport, så tror jeg nesten ikke noen vil finne i dag, hvis det leiter etter den. Den var ikke unntatt offentlighet, men ble definitivt ikke lagt ut for offentligheten for å gå nærmere etter i sømmene. Og jeg vet heller ikke om Riksrevisjonen faktisk har sett den. Men jeg har den, og den ligger på Venstres hjemmesider, hvis noen er ute etter å kunne se nærmere på den. Takk. Ingen flere har bedt om ordet til sak 1, og vi går da videre til sak 2. Innstilling fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen om Riksrevisjonens undersøkelse av saksbehandling fylkesnemndene for barnevern og sosiale saker. Innstilling 69 S 2015-2016, jamfør dokument 3.10 2014-2015. Første taler er Helge Thorheim, som er sakens ordfører.
president. Denne saken gjelder Riksrevisjonens undersøkelse av saksbehandling i fylkesnemndene for barnevern og sosiale saker. Målene med Riksrevisjonens undersøkelse har vært å vurdere saksbehandlingstiden og produktiviteten i fylkesnemndene for barnevern og sosiale saker, samt årsakene til den lange saksbehandlingstid i sakene om tvangstiltak etter barnevernloven. Fylkesnemndene for barnevern og sosiale saker behandler og avgjør saker om tvangstiltak overfor barn. Blant annet om barnevernstjenesten skal overta omsorgen for barn. Saksbehandlingstiden i nemnda har over flere år vært over barnevernslovens krav. Det er imidlertid problematisk at fylkesnemndene har problemer med å nå de sentralt fastsatte krav til saksbehandlingstid for de ordinære sakene. Det er spesielt alvorlig at nesten 30% av de ordinære sakene med forhandlingsmøte i 2014 hadde en saksbehandlingstid på over 4 måneder. Noe som påfører barn og pårørende en uvisshet over tid under behandlingen av deres sak. Komiteen vil derfor understreke viktigheten av at saksbehandlingstiden for de ordinære sakene reduseres. Komiteen viser til at konsekvensen av lang behandlingstid for ordinære saker fører til at flere akuttsaker og rundt halvparten av disse sakene påklages, hvilket igjen går ut over saksbehandlingskapasiteten for de ordinære sakene. Det er derfor av største betydning at denne onde sirkelen brytes. Komiteen har merket seg at fylkesnemndene og departementet er uenige i hva som er realistisk saksbehandlingstid i ordinære saker, og her er man uenige om hvorvidt det er realistisk å gjennomføre forhandlingsmøte innen 28 dager. Det er positivt at alle nemndene har oppfylt kravet om å fatte vedtak 2 uker etter at forhandlingsmøtet er avsluttet. Komiteen viser til at Barne-, likestillings- og inkluderingsdepartementet har iverksatt en rekke ulike tiltak for å redusere saksbehandlingstiden. Komiteen viser til at produktiviteten kan økes med et bedre og mer velfungerende saksbehandlingssystem. Et nytt saksbehandlingssystem er under utvikling, men er blitt forsinket. Komiteen har merket seg at Riksrevisjonen anbefaler sentralenheten å videreutvikle virkemidlene for bruk av ressursene på tvers av fylkesnemndene. Komiteen ser det som positivt at sentralenheten har ansatt en jurist som skal brukes av nemndene ved behov for å redusere forskjeller i saksbehandlingstider mellom nemndene. Komiteen har merket seg at departementet vil se på behovet for opplæring og rådgivning for nemndslederne ved bruk av forenklet saksbehandling, slik at dette ikke går ut over kvaliteten i saksbehandlingen. Komiteen har merket seg de store variasjonene mellom fylkesnemndene når det gjelder medhold i klagesaker. Dette gir, etter Riksrevisjonens vurdering, en berettiget tvil om likeverdighetsprinsippet er ivaretatt. President, en enstemmig komité viser for øvrig til Riksrevisjonens anbefalinger og slutter seg til dette. Takk. Neste taler er Martin Kolberg. Ærede president, det er vel riktig å si, president, at mange av de sakene som kontroll- og konstitusjonskomiteen behandler er av veldig viktig betydning for Norge og for landet. Vi hørte nettopp denne diskusjonen om bruk av bistandsmidler, som selvfølgelig er veldig viktig, men jeg innleder på denne måten for å si at når vi nå diskuterer håndtering av våre barn, så er det noe av det mest følsomme vi diskuterer. Og komiteen har gått grundig inn i den rapporten som nå er til behandling, og det er bra at det er en enstemmighet i komiteen, slik som saksordfører ga uttrykk for. Jeg viser til saksordførers gjennomgang av dette, president, og slutte meg til alle de konkrete vurderingene som han ga uttrykk for i sitt innlegg. Jeg har lyst til å si at dette er jo en sak som også er behandlet ved tidligere anledninger. Jeg vil ikke si en gjentatte ganger, men i alle fall flere ganger.
Og det er ikke, kan ikke unnlate å si, og jeg vil gjerne høre statsrådens reaksjon på det, at til tross for at Stortinget har påpekt en del av disse vesentlige tingene tidligere, så er det vanskelig å rette det tydeligvis. Det er en stor betenkelighet som det er grunn til å nevne her i Stortinget. Det må være noe i systemet som ikke er som det skal, for å bruke slik folkelig uttrykk, når det er vanskelig å få rettet opp en del betydelige svakheter. Og det er jo to ting som vi påpeker, og som saksordfører har sagt, men som jeg også vil ta opp, president, på mitt vis. Det ene er selvfølgelig at man bryter normen for behandlingstid. Statsråden er veldig oppmerksom på dette, jeg vet det. Og Riksrevisjonen sier jo også at departementet er veldig aktpågivende i forhold til dette. Men til tross for det, så er det altså vanskelig å klare å opprettholde de frister som er satt. Og innenfor et så følsomt område som dette, som handler om barns hverdagslige liv og deres sosiale posisjon, så er det klart at det er en veldig betenkelighet i en velferdsstat som Norge. Jeg vil si også, president, og det vil jeg si er nesten enda alvorligere, det er at det er veldig ujevn behandling i fylkesnemndene, og hvem det er som får medhold, og mengden av hvem som får medhold og ikke får medhold. Det er et problem. Og det er et problem som jeg mener at Stortinget må adressere, som nå heter på fint, til statsråden om at dette må departementet virkelig rydde opp i, på sett og vis. Altså, vi kan ikke ha det gående slik at i noen fylker så er det lettere å få medhold, i andre fylker er det vanskeligere å få medhold. Fordi som Riksrevisjonen helt presis sier, så er det med deres språk, da, de sier berettiget tvil om likhetsprinsippet ivaretas. Det er en veldig alvorlig setning. Fordi det er klart at hvis det er berettiget tvil om likhetsprinsippet opprettholdes og ivaretas på en skikkelig måte, så har vi et rettssikkerhetsproblem i forhold til håndteringen av disse veldig følsomme sakene. Og jeg skal lytte til hva statsråden sier. Jeg tviler ikke, president, på at statsråden egentlig mener det som både Riksrevisjonen og komiteen mener her. Men jeg skulle ønske at det vil bli lenge til at Stortinget igjen er nødt til å behandle og være såpass kritisk tross alt til en del av de tingene som berører håndteringen av våre barn i hverdagen. Og ikke bare våre barn, men de, kanskje de svakeste blant våre barn. Neste taler er Geir Jørgen Bekkevold. Gode president, takk til saksordfører for en god redegjørelse av saken. Jeg er helt enig med det som er blitt sagt, både av saksordfører og også av representanten Kolberg. Fordi det er alvorlig når Riksrevisjonens undersøkelse viser at alle fylkesnemndene har betydelige utfordringer med å nå sentrale krav som er satt til saksbehandlingstid, også når det gjelder ordinære saker. Det er ikke akseptabelt, og vi er helt nødt til å ta dette på alvor og forsikre oss om at vi skal klare å endre dette. Når myndighetene griper inn i barns og familiers liv, slik vi ofte gjør i disse sakene, så påtar vi oss som myndighet et enormt ansvar for at disse barna skal få oppleve bedre omsorg, mer trygghet og et bedre liv. Når myndigheten med lange saksbehandlingstider bidrar til en mer usikker situasjon, uvisshet og utrygghet, så er det svært alvorlig. Saksbehandlingstiden, den må ned. Ved en kortere saksbehandlingstid så vil barna og deres pårørende slippe den store belastningen det er å leve i uvisshet under behandlingen av deres sak. Og kortere saksbehandlingstid vil føre til at færre ordinære saker blir akuttsaker. Slik også familie- og kulturkomiteen har påpekt,
så er det helt nødvendig at saksbehandlingstiden for de ordinære sakene reduseres, slik at barnevernslovens formål om å sikre at barn og unge får nødvendig hjelp og omsorg til rett tid, og at dette nå blir ivaretatt. Så tror jeg også, president, at det er viktig at det nå følges nøye med på utviklingen når det gjelder fylkesnemndene, når de nå tar fatt på nye oppgaver som Stortinget har vedtatt, som handler om å kunne pålegge hjelpetiltak i hjemmet fra 1. april. Det var noe Stortinget vedtok, og man vedtok også at man skulle kunne gi en mulighet til å ikke ha begrensninger når det gjelder ulike hjelpetiltak. Egentlig litt sånn stikk i strid det regjeringen selv foreslo. Men jeg sier ikke at dette nødvendigvis behøver å være negativt, men jeg tror det er viktig at vi følger nøye med på utviklingen på bakgrunn av det vedtaket som ble gjort. Budsjettet for 2016 er riktignok økt med en halvårseffekt for beregnet utgiftsøkning for fylkesnemndens del, men som også familie- og kulturkomiteen understreker i sin innstilling til budsjettet for 2016, så er det viktig å følge med på om saksbehandlingstiden øker med grunnlag i de endringene som ble vedtatt og som da altså trer i kraft fra 1. april. Så jeg ber om at dette blir lagt vekt på i tiden fremover. Kristelig Folkeparti foreslo i vårt alternative budsjett for 2016 en ytterligere økning i bevilgningene til fylkesnemndene på 10 millioner kroner for å sikre raskere saksbehandling. Det har vi ikke fått gjennomslag for. Vi håper likevel det vil vise seg at fylkesnemndene med de midlene de nå har til disposisjon klarer å fortsatt oppfylle de grunnleggende kravene til rettssikkerhet, at fristene fortsatt holdes i akutt- og klagesaker, og at saksbehandlingstiden går ned i de ordinære sakene, slik at barnevernslovens formål oppfylles. President, jeg har aldri hørt at et eneste barn eller en eneste familie har fått det bedre av å stå og vente lenge i kø for å få den hjelpen de trenger. Snarere tvert imot, slike saker ender ofte opp som akuttsaker, selv om det kunne vært unngått. Det er alvoret i denne rapporten. Takk. Neste taler er Per-Olaf Lundteigen. President, når barnevernet blir trekt inn, så er det etter min erfaring i en situasjon hvor det har vært en bekymringsfull situasjon over lang tid. Det er mange som ser på situasjoner og ser at det ikke er som det skal, men det skal mye til for at barnevernet blir trekt inn. Likevel, president, så er barnevernets rolle, den blir stadig mer omfattende, den blir stadig viktigere. Det blir stadig flere mennesker som blir berørt av det. Og den informasjonen jeg har fra de som arbeider med det, sier at det blir også en sterk økning i barnevernssaker fra våre innvandrermiljøer. Det er en sak som vekker stor oppmerksomhet i Norge, men vekker også stor oppmerksomhet internasjonalt. Dette er veldig, veldig krevende, og det er avgjørende viktig å få til gode løsninger. Riksrevisjonens rapport har påpekt det som flere har vært inne på, at det har ikke blitt vesentlig bedre. Økende saksbehandlingstid og styringsinformasjonen som kan belyse om helheten i saksbehandlingene i fylkesnemndene er ikke tillitsvekkende. Fokus har vært på sentralenheten for fylkesnemndene, og i sum, president, så er vi altså i en situasjon hvor mange her påpeker at det her går ikke lenger.
Rapporten den er jo innrettet på fylkesnemndene og samspillet mellom fylkesnemndene og departementet. Men jeg vil rette oppmerksomheten i en annen retning, president, og det er til kommunene. Etter min vurdering så er det årsaken til den situasjonen vi er i, er primært å finne i at kommunene har et for dårlig barnevern. Når kommunene har et for dårlig barnevern, så fører det til så mange feil, så dårlig arbeid, så mange saker, at det blir veldig krevende for fylkesnemndene å fylle sin rolle. Så møter jeg det, president, at ja, her er det store forskjeller mellom kommunene, og det er riktig. Men det er noen fellestrekk som i hvert fall er, etter min erfaring, i store og små kommuner, det er at det i små kommuner så har en bedre oversikt. På godt og vondt, president, så har en bedre oversikt over forholdene. Og når en har oversikt, så er det også lettere å få til et samarbeid. Hvis en ikke har oversikt, hvis en ikke har det her samarbeidet, så blir det lett til at en ikke har folk som er nok ute blant de ungdommene det gjelder. Dermed så er det vanskelig å holde tidsfrister, det blir mye proforma behandling, det blir feil og det blir konflikter som innebærer at en trenger mer tid for å gjøre en god jobb. Så jeg vil si det, president, at oppmerksomheten må i større grad rettes inn på et bedre tverrfaglig samarbeid hos de fagpersoner som kommer i kontakt med de menneskene som sliter. Det er alltid fra jordmora, helsesøsteren, barnehagepedagogen, læreren, legen, den helhetlige gruppe vi har, som kommer i kontakt med mennesker, og dermed på et tidlig tidspunkt ser hva som er situasjonen, og hva som kan gjøres på et tidlig tidspunkt, og om det ikke kan rettes annet enn at barnevernet min, ja vel, så er det et team som har en oversikt over feltet, som gjør at det kan bli et raskt og bedre resultat. Vi må altså gjøre noe med saken på et tidligere tidspunkt, og de sakene som da kommer til fylkesmennene vil da kunne bli bedre forberedt. En god forberedelse, det vil kunne innebære at advokatene snakker sammen, som representerer partene, og at advokatene da kommer fram til fornuftige løsninger på vegne av sine oppdragsgivere. Og at vi kan altså gjennom det i større grad bruke en forenklet fylkesnemnd, president. Sånn at jeg synes her rapporten fra Riksrevisjonen er prisverdig, men der hvor fokuset bør ligge fremover er i mye større grad på det kommunale barnevernet og få det til å fungere gjennom altså et tverrfaglig samarbeid. Det er, president, også ganske spesielt det som står i Riksrevisjons rapport, at det er en uenighet mellom departementet og fylkesnemndene om hvorvidt lovens krav til at forhandlingsmøtet skal avholdes snarest og hvis mulig innen 28 dager etter at saken ble mottatt, om det skal holde fast ved det. Så lenge det er et slik krav, president, så er jo det et krav som de underliggende etater skal holde. Jeg blir veldig overrasket over at det er en uenighet på det punktet. Det går ikke an å fortsette med at det er en uenighet mellom departement og fylkesnemnder på det her. Og fra Senterpartiets side så ønsker vi å holde fast ved de tidskrav som er, utifra den alvoret som er i saken. Men altså, det som er vesentlig er å få oppmerksomheten på barnevernet i kommunesektoren, få til tverrfagligheten der sånn, få fokus på det, sånn at vi kan altså gripe inn på et tidligere tidspunkt på en grundigere måte, og dermed så blir arbeidet for fylkesnemndene lettere i den forstand at partene ser at det, når det er gått så langt, så er det løsninger som da i mye større grad bør kunne tas i en forenklet fylkesnemnd, president. Neste taler er statsråd Solveig Horne. President,
saker som havner i fylkesnemnda er saker som berører barn og familier som trenger at de får en avgjørelse på situasjonen i livet deres så raskt som mulig. Jeg helt enig med de foregående talene som sier at dette her er et viktig arbeid, at vi klarer å ivareta rettssikkerheten til de barn og familier som vi skal gjøre. Og jeg har vært president opptatt av fylkesnemndene, at de skal fungere etter sin hensikt så lenge jeg har vært politiker, og at barn blir ivaretatt slik at de skal i fylkesnemndene. Og derfor var det også at jeg satt i gang en evaluering av fylkesnemndene i 2014. Det var første gang at fylkesnemndene var blitt helhetlig evaluert, og målet var for å få mer kunnskap til det videre arbeidet med å få ned saksbehandlingstiden og se sammenhengen mellom effektivitet, rettssikkerhet, ressursbruk og organisering. President, parallelt med den evalueringen så har jeg bevisst prioritert og økt ressurser til fylkesnemndene for å få ned saksbehandlingstiden. Og fra perioden 2012 til 2015 så har driftsbudsjettene blitt styrket med 30 millioner kroner for å øke saksbehandlingstiden og kapasiteten i nemndene. Regjeringen har også bevilget nærmere 35 millioner kroner til utvikling av et nytt og mer effektivt saksbehandlingssystem, og første fase er allerede ferdigstilt og tatt i bruk. Andre fase er planlagt ferdigstilt i 2017. President, økte ressurser og systematisk arbeid i fylkesnemndene for å få ned saksbehandlingstiden gjør at vi ser en god utvikling, og saksbehandlingens tid går ned. Men i likhet med representanten Kolberg, så er det sånn at fylkesnemndene har gjentatte år fått kritikk. Og vi må også huske på at sentralenheten som ble opprettet for å få et mer helhetlig overblikk over fylkesnemndene, med nå de siste årene vært med at vi har fått et mer bedre bruk av fylkesnemndene og en mer likhetlig behandling i fylkesnemndene. President, Riksrevisjonen sin evalueringen pekte på mange av de samme utfordringene og årsakene også til den lange saksbehandlingstiden. Årsakene er sammensatte og kan være ut forbi nemnda sin kontroll, for det at ingen saker er like, og i sakene er i tillegg ofte sammensatte med flere parter som skal høres. President, det tar også tid for å finne møtetidspunkt som passer alle aktørene, og den private part skal ha muligheter også til å sette seg inn i saken og komme med tilsvar. Ofte vet man at barnevernet har hatt lang tid på å forberede sin sak, og den private part må ha en kortere tid, og det er viktig også at alle sider blir hørt i en sak, og at den private part også får anledning til å få på plass de personene som de mener er viktige for at de skal også få kjøre sin sak. Dette vet vi spiller inn på saksbehandlingstiden. Selv om det kan være krevende å holde seg innenfor barnevernslovens tidskraft, så har jeg lyst til å holde fast ved at disse sakene må behandles raskt, da vi vet at det får store konsekvenser for barna, familien deres og barnevernets arbeid. President, i likhet med flere så er jeg særlig bekymret for at nesten 30% av de ordinære sakene i 2014 hadde en saksbehandlingstid over 4 måneder. Det er forhold jeg følger tett opp og har trykk på, og vi ser også at andelen saker med behandlingstid over 4 måneder har nå gått ned i 2015. Samtidig som saksbehandlingstiden må ned, så skal også sakene behandles forsvarlig, betryggende og tillitsskapende. President, begge rapportene, både Riksrevisjonen sin og den evalueringen som vi har fått gjennomført, peker på at det der er et potensial for forbedringer når det gjelder både organisering og ressursutnyttelse for å få ned saksbehandlingstiden og for å redusere de store forskjellene mellom nemndene. Flere tiltak, president, er satt i gang. Fylkesnemndene viderefører ordningen med sakshjelp og utvider også ordningen med ambulerende nemndsleder. Sentralenheten har utarbeidet felles rutiner for beramming av saker. Nemndene er i gang med å drøfte også hvilke saker som egner seg for forenklet saksbehandling. Og ikke minst er det nye saksbehandlingssystemet på plass, med en rekke felles rutiner og rapporteringer. President, jeg forventer at saksbehandlingstiden går ytterligere ned med at du da får en utveksling av ressurser og videreutvikling av system for erfaringsutvekslinger, enhetlige rutiner, organisering og oppgaveløsning. Departementet har også tett og god dialog med sentralenheten om dette. President, vi har også bedt fylkesnemndene om å ha et økt fokus på barns medvirkning, noe som vil styrke brukerperspektivet og tilliten til saksbehandlingen.
Samtidig så må vi være klar over at økt medvirkning av barn kan også føre til mer tidsbrukt isolert sett. I forrige uke så åpnet for øvrig hjemmetjenesten, eller det er ikke hjemmetjenesten, men hjemmesiden til fylkesnemndene, med informasjon tilpasset barn, foreldre og andre. Informasjonen den også skal være med å bidra til tillit og åpenhet. President, i den videre utviklingen og styrkingen av nemnda så må vi også se i sammenheng med forslag som kommer fra utvalg som nå ser på særdomstoler for barn og familiesaker. Utvalget skal levere sin utredning innen 31. januar 2017, og både evalueringen og Riksrevisjonen sin rapport vil være viktigt innspill i denne vurderingen. President, jeg har lyst til slutt å understreke at dette er et arbeid som er fullt tett. Fordi at vi vet det at en avgjørelse i fylkesnemnda får store konsekvenser for de barn og familier dette gjelder. Derfor er det viktig at alle parter blir godt tatt imot, blir hørt, at det er tillitsskapende, men ikke minst det at saksbehandlingstiden er så kort at familiene får en avgjørelse på hva den videre situasjonen blir for den familien. Og president, jeg var ikke enig med alt det som representanten Lundteigen sier, for det at om du har en bedre barnevern i små kommuner, eller om du har det i større, det er nok en sannhet med modifikasjoner. Jeg tror det er store forskjeller blant kommunene. Og vi ser nok det at en del kommuner som bare har en eller to ansatte, melder tilbake seg at det er for lite tid til å jobbe forebyggende. For det viktigste arbeidet som skjer på barnevernssiden, det skjer ute i kommunen. Det er kommunene som kjenner familien, det er de som kjenner barna, og det samarbeidet mellom de ulike tjenestene i kommunene kan være med å sikre en trygg oppvekst og trygge foreldre som vi vet igjen skaper trygge barn. Derfor er det et arbeid som jeg har et stort trykk på, hvordan vi kan klare oss å få på plass et bedre barnevern ute i kommunene. Kommunene har fått økte ressurser til det kommunale barnevern, og vi ser mange gode eksempler på kommuner som samarbeider på tvers av tjenestene, klarer å komme tidlig inn, er det behov for, og med hjelpetiltak, som er det mest brukte hjelpetiltaket som barnevernet har. Og når det er bruk av en nødvendig med en omsorgsovertagelse, så ser vi at de kommunene som bruker familieråd klarer å få på plass fosterhjem i nettverk eller i slekt. Og det at vi har et stort fokus på forebyggende arbeid, det er viktig når vi ser på helheten i barnevernsarbeidet. For hvis vi kan kunne klare å skape trygge foreldre som kan være trygge foreldre for barna sine, så kan vi kanskje unngå omsorgsovertagelser der det kanskje før har vært nødvendig. President, representanten Bøkkevold tar opp det vedtaket som Stortinget gjorde nå i vår, med at vi nå kan pålegge hjelpetiltak der foreldrene nekter. Et av de hovedmomentene i den saken er jo for å unngå en omsorgsovertagelse. For vi vet det at det ofte i dag så har barnevernet to valg. De kan enten gå hvis foreldrene nekter. Det ene er å trekke seg tilbake så de ikke gjør noe ting. Det andre er å gå til en omsorgsovertagelse som kan få store konsekvenser. Og det å få da foreldrene til å pålegge de hjelpetiltak som fører til endring i familien, kan være med å unngå en omsorgsovertagelse. President er veldig glad for at Stortinget har vedtatt det forslaget som kom fra regjeringen i vår, og er også veldig glad for at vi har fått budsjettmidler til dette som skal nå tre i kraft for 1. april. Men i likhet med Bekkevold så er jeg helt enig. Dette er et tiltak som vi er nødt til å følge nøye. Og vi må se på om dette fører til flere saker i fylkesnemndene, og hvordan dette her vil også se ut på saksbehandlingssiden. Men president, jeg er glad for merknadene til komiteen på den rapporten for Riksrevisjonen, og jeg kan forsikre komiteen om at dette er et arbeid som har høyt prioritet i departementet. Neste taler er representanten Per Olav Lundteigen, som nå har en taletid på inntil 10 minutter. Lundteigen, vær så god. President, jeg ba om ordet på bakgrunn av det statsråden nå sa. Altså, hovedfokuset mitt var at det kommunale barnevernet er for dårlig. Og så gjorde jeg meg til talsperson for et tverrfaglig samarbeid. Og så gjorde jeg meg til representant for de som mener at dersom en har oversikt, dess bedre oversikt en har, dess bedre er muligheten for å få det forebyggende og det aktive barnevernet til å fungere. Jeg sa ikke, president, at det var noe entydig sammenheng mellom at små kommuner hadde et bedre barnevern enn store kommuner, men det som var mitt poeng, det var at der hvor det var oversiktlige forhold, så hadde en bedre forutsetninger for å gjøre en god jobb, og en kunne gjøre en jobb med mindre ressurser.
For det er jo sånn at dersom du har tilknytningspunkter til mennesker i forskjellige relasjoner, så kan du dermed danne deg et bedre bilde av hva som er situasjonen og hva som er behovet. Og jeg appellerer til at en skal få i større grad et tverrfaglig samarbeid på et tidlig tidspunkt mellom de mange som er i det offentliges virke, og som i dag i for liten grad samspiller og prøver å opparbeide seg den nødvendige oversikt over situasjonen. Jeg er den første president til å erkjenne at dette er mer krevende i tettsteder og byer, men da bør en jo kunne ta det faktumet innover seg og organisere arbeidet ned på et bydelsnivå eller på et annet nivå, slik at en kan få de smådriftsfordeler som oversikt de facto innebærer. Det var mitt hovedpoeng, og jeg er overrasket over at statsråden ikke i større grad legger vekt på det. Vi ser her mange besvergelser om at det her skal gjøres bedre, men utviklingen går i en motsatt retning på tross av at det settes inn mer ressurser, og da er det tankekors om man ikke bør endre fokuset på hvordan en arbeider, fordi at de sakene her er så krevende og er så viktige, president. Det var mitt hovedanliggende. Tverrfaglig samarbeid, oversiktlige forhold, president. Neste taler er statsråd Solveig Horne, som også har en taletid på 10 minutter. Statsråd Horne, vær så god. President, når representanten Lundteigen sa at kommunene har et dårlig barnevern, så var det derfor jeg nevnte det i innlegget mitt, for det er mange kommuner som har et utrolig godt barnevern. Og jeg sa det at det er viktig at vi klarer faktisk å løfte frem de kommunene som har et godt barnevern, og også har et godt tverretatlig samarbeid. Jeg kunne nevnt Røyken kommune, jeg kunne nevnt Horten kommune, der de har altså jeg kan nesten kalle det en plass, som folk kan få henvende seg til, der de alle tjenestene er under ett, sånn at de samarbeider. Og kanskje er det barnevernet som kommer inn til slutt, på grunn av det at det er andre tjenester i kommunen som er med å hjelpe den familien og den barnet før barnevernet kommer inn. Og det er mange gode eksempler på det, og nå har jeg hatt 3 dialogmøter ute i regionene for å snakke med kommuner, og ikke minst også ordførerne, på hvordan vi kan kunne klare å få til på plass et mye bedre og tettere tverretatlig samarbeid, der kommunene kan se alle de ressursene de har for barn og familier under ett, for å jobbe forebyggende og tidlig innsats. Så det er noe som vi har et stort engasjement på, og det er mange kommuner som driver på dette. President, det at det er mange kommuner som er små kommuner, som har også nå hatt interkommunale samarbeid. Jeg tror det at det er viktig at i den kommunereformen vi snakker om, at som er en velferdsreform, at vi ser at få store gode enheter er med å få et bedre barnevern. Men det er en ting jeg har lyst til å trekke frem til slutt, president, og det er også ledelse. For når Statens helsetilsyn fører tilsyn med barnevernet ute i kommunene, så har de helt klart et punkt som sier at de kommunene som tar et ledelseansvar, de har også et bedre barnevern. Og de kommuner som satser på helsestasjoner, ja, de bruker mindre på barnevern. Så det er, jeg tror vi er enige, president, meg og Lundteigen, om at et tverretatlig samarbeid, det er at kommunene ser hele de tjenestene de har på oppvekstfeltet under ett, for å bedre ivareta både barn og familie, og sette familien i fokus. Det er også kommuner som lykkes med dette arbeidet. Ingen flere har bedt om ordet. Sak 2 er dermed ferdigbehandlet, og Stortinget går videre til sak nummer 3, som er interpellasjon fra representanten Karianne Tung til justis- og beredskapsministeren. Bruk av anabole steroider kan få alvorlige konsekvenser både for brukeren, pårørende og samfunnet for øvrig. Bak brukere av anabole steroider finnes bakmenn og grov organisert kriminalitet. 14. januar 2015 ble det avsagt dom i Frostating lagmannsrett, hvor flere anklagede ble idømt Norgeshistoriens strengeste straffer for dopingforbrytelser gjennom politiets operasjon Gilde. Straffelovens paragrafer 234-235 omhandler dopingforbrytelser, hvorav grove dopingforbrytelser straffes med fengsel inntil 6 år. Mye tyder på at antatte bakmenn som forsyner nettverk i Norge fremdeles går fri. Dette er bakmenn som opererer i enda grovere former enn i operasjon Gilde, og hvor kvantumet er betydelig større. Utfordringen er at taket for strafferammen er nådd gjennom gjeldende dom i operasjon Gilde fra 2015.
Vil statsråden ta initiativ til å heve strafferammen for grove dopingforbrytelser, eller foreslå en ny bestemmelse i straffeloven? Og første taler er interpellanten, representanten Karianne Tung. Tung, vær så god. Gode president. I jakten på den perfekte kroppen så inntar usikre kvinner og menn store mengder anabole steroider. På folkemunne så er dette også kjent som russere eller vinni. Sterkere, mer muskuløs, fit og definert er målet. Strong is the new skinny, også for jenter. Men for Espen så endte dopingerfaringen og selve livet hans en nyttårsaften med et hagleskudd i hodet. Anabole steroider er nødvendig i menneskekroppen. Vi bruker det også medisinsk, men det er det mengdeinntaket og det ukontrollerte langtidsbruken som påfører enkelte, samfunnet og pårørende store belastninger og kostnader. Hjerteinfarkt, leverskader, depresjoner, høyt aggresjonsnivå samt psykoser er konsekvenser man risikerer å få med på kjøpet når man svelger en tablett eller setter en sprøyte. Det er grunn til å anta at kombinasjonen av en ustabil psykisk tilstand, økt aggressivitet og et sterkt voksende muskelmasse og kraft har medført mange tilfeller av grov vold mot andre, og også mot egen partner. Vi vet altså, president, at mange en blåveis på norske kvinner stammer altså fra en ampull som er laget på et skittent kokeapparat i en kjeller eller en garasje. En svensk studie som nylig ble publisert i tidsskriftet Drug and Alcohol Dependence viser at tidlig død forekommer langt oftere blant steroidebrukere enn andre. Det er i tillegg en klar tendens til at de som har erfaring med steroider ofte kombinerer dette med bruk av andre rusmidler. Først så tar de steroider for å bygge kropp, deretter Viagra og har narkotika for å holde selvtilliten opp når steroidene svikter. Har du først satt en sprøyte på kroppen din, så er det ikke lenger så farlig hva den inneholder, og bakmenn bak salget av narkotika og anabole steroider er mange ganger de samme bakmennene. Det var derfor helt riktig, president, og ikke minst et viktig skritt av Stortinget, å også forby bruken av anabole steroider i 2012, og vi ser nå resultat av at politiet i større grad retter oppmerksomheten mot dette feltet. Det er det all grunn til, president, for bak brukerne av anabole steroider og tragiske skjebner så finnes bakmenn og grov organisert kriminalitet som på kryss av landegrenser ser muligheten for økonomisk vinning på andre sine tragedier. Den illegale globale dopingkriminaliteten er stor, og den foregår også i vår egen bakgård. Sør-Trøndelag politidistrikt, nå da Trøndelag politidistrikt, begynte høsten 2011 etter svært godt journalistisk arbeid av Adresseavisa og Dagens Næringsliv opprullingen av et organisert kriminelt nettverk med utspring i Trondheim. 14. januar 2015 så ble det avsagt dom i Frostating lagmannsrett, hvor flere anklagede ble idømt Norges historiens strengeste straffer for dopingforbrytelser. Dopingetterforskningen fra Sør-Trøndelag skal være Europas største. Totalt så har 131 personer over hele landet vært siktet i operasjon Gilde, og Adresseavisen avslørte også nylig før jul at bakmannen som kaller seg Corleone aldri ble pågrepet i denne saken. Vedkommende har levd livets glade dager i Thailand, men er nå siktet for å ha forsynt hovedmennene i Trondheim med store mengder doping. Straffelovens paragraf 234 og 235 omhandler dopingforbrytelser, hvorav grove dopingforbrytelser straffes med fengsel i inntil 6 år. Bakmenn som forsyner nettverk i Norge går fremdeles fri. Dette er bakmenn som opererer i enda grovere former enn i operasjon Gilde, og hvor kvantumet er betydelig større. Utfordringen, president, er at taket for strafferammen allerede er nådd gjennom gjeldende dom i operasjon Gilde fra 2015. President, mitt håp er at ministeren også anerkjenner dopinga sine alvorlige konsekvenser, og at ministeren ser realiteten i den grove kriminaliteten som foregår, og ikke minst at ministeren og embedsverket vet hvordan internett og det mørke nettet som medium fungerer som marked for mange av disse aktørene. Det her er etter min vurdering flere reelle grunner til at vi må vurdere om straffelovens aktuelle paragrafer 234 og 235 virkelig speiler den tida vi lever i, og om paragrafene tar tilstrekkelig høyde for den alvorlighetsgraden det her faktisk representerer.
Det er i dette tilfellet betimelig, president, å stille spørsmålet om vi nå har kommet til det punktet hvor gjerningspersoner ser at straffen ikke øker selv om aktiviteten fortsetter. Det er negativt med henblikk på allmennpreventive hensyn. Mitt spørsmål til justis- og beredskapsministeren er derfor følgende. Vil statsråden ta initiativ til å heve strafferammen for grove dopingforbrytelser, eller vil han foreslå en ny bestemmelse i straffeloven? Neste taler er statsråd Anders Anundsen. Statsråden har også en taletid på inntil 10 minutter. Statsråd Anundsen, vær så god. Ærede president, la meg først få takke interpellanten for å ta opp et viktig tema. Et tema som berører veldig mange enkeltskjebner, som interpellanten også var inne på i sitt innlegg, og derfor synes jeg det er trist, president, at vi nær sagt har salen for oss selv, for det er et tema som virkelig burde engasjere. Det er bred politisk enighet om viktigheten av innsatsen mot doping som samfunnsproblem. Bruken av dopingmidler er ikke bare til skade for den som inntar stoffene, men har også samfunnsmessige konsekvenser. I tillegg viser en norsk undersøkelse gjort blant ungdom på sesjon at de som bruker dopingmidler ofte også bruker andre illegale rusmidler og drikker mer alkohol enn gjennomsnittet, som interpellanten også var inne på. Bruk, besittelse, innføring og omsetning av dopingmidler er kriminalisert og skal straffeforfølges med det alvor slik kriminalitet krever. I 2015 var kjøp og salg av narkotika og dopingmidler via internett et av hovedområdene samordningsorganet for bekjempelse av alvorlig organisert distrikts- og grenseoverskridende kriminalitet skulle ha særlig oppmerksomhet mot. Forbudet mot erverv, besittelse og bruk av dopingmidler trådte i kraft 1. juli 2013 etter endringer i legemiddelloven. Forbudet har vist seg som et viktig supplement i en helhetlig politikk mot doping som samfunnsproblem og har ført til beslag i saker der en tidligere ikke hadde lovhjemmel for det. Etter at forbudet ble innført, president, så har antallet anmeldelser også økt fra 948 i 2013 til ca. 1500 i 2014 og 2015. En tredjedel av anmeldelsene i 2015 omhandlet besittelse og bruk av ulike typer dopingmidler. For å lykkes i sitt arbeid så er politiet avhengig av et godt samarbeid med andre aktører. Tolletaten er en av flere viktige samarbeidspartnere, og i 2015 beslagla tolletaten til sammen om lag 285.500 enheter dopingmidler. En økning fra om lag 167.500 dopingenheter året før. Tollerne avdekket flere store partier med dopingmidler i fjor, og det største beslaget var på ca. 209.000 enheter. I 2014 inngikk politiet etter initiativ fra meg en formalisert samarbeidsavtale med Antidoping Norge. Avtalen omfatter et samarbeid om aktiviteter av felles interesse, herunder utveksling av informasjon og om utvikling og nye trender, både nasjonalt og internasjonalt, samarbeid for å øke kompetansen om bruk, omsetning og smugling, samt kunnskapsdeling om ulike dopingmidler. Eksempler på det siste er klassifisering av nye stoffer, preparatnavn, virkestoffer, bruksområder og utseende. Antidoping Norge ble også styrket over statsbudsjettet for 2016 og ble tildelt 30 millioner kroner av spillemidlene til idrettsformål. Det er en økning på 2 millioner kroner fra 2015, og siden regjeringsskiftet er tilskuddet økt med 6,4 millioner kroner, eller på tre år er tilskuddet økt med 6,4 millioner kroner. Tilskuddet for 2016 skal blant annet bidra til et sterkere samarbeid mellom Antidoping Norge og treningsbransjen, kommuner og fylkeskommuner. For å sikre en publikumsrettet informasjonstjeneste om doping ble ansvaret for dopingtelefonen lagt inn under Antidoping Norge fra 1. januar 2016. I interpellasjonen så viser interpellanten til operasjon Gilde, der fem personer ble domfelt i Frostating lagmannrett for blant annet produksjon og salg av ca. 3,2 millioner dopingtabletter, såkalte anabole androgene steroider. Produksjonen og salg av dopingmidlene foregikk i perioden 2008-2012. Det ble ansett for å være begått som et ledd i virksomheten til en organisert kriminell gruppe for de fire hovedmennene i saken. Det ble utmålt strenge straffer, president. Personen som fikk høyest straff ble idømt fengsel til 6 år og 6 måneder. Strafferammene ble ikke utnyttet fullt ut i denne saken. Strafferammen for grov dopingovertredelse var da, som nå, 6 år, men i det de straffbare handlingene var utøvd som ledd i en
virksomheten til en organisert kriminell gruppe, ble den såkalte mafia-paragrafen anvendt. Det fører til at strafferammen forhøyes. Strafferammen for grov dopingovertredelse med bruk av den såkalte mafia-paragrafen var fengsel i 11 år. I dag kan en tilsvarende lovbrudd straffes med fengsel inntil 12 år. Jeg er derfor ikke enig i at taket for straffutmåling i slike saker var nådd i den såkalte gildesaken for de som ble dømt etter den såkalte mafia-paragrafen. Derfor mener jeg heller ikke at det på bakgrunn av denne ene dommen er aktuelt å vurdere høyere strafferammen for slike saker nå. I norsk strafferettstradisjon, president, fastsetter straffen innenfor relativt romslige strafferammer. Det betyr at i de aller fleste saker settes straffen mye lavere enn den høyeste mulige straff. En strafferamme på 6 år eller 12 år, dersom en anvender straffelovens paragraf 79, vil gi rom for høy straff, selv i svært alvorlige dopingsaker. Men det kan forekomme at et lovbrudd er så alvorlig, eller at det er begått så mange lovbrudd, at det nærmer seg eller når toppen av denne strafferammen også. Hensikten med strafferammer er naturligvis at straffen skal tilpasses til enkelte kriminelle forhold, men med en klar maksgrense fastsatt av lovgiver. President, jeg vil understreke at dette er et område man bør følge særlig med på, og vurdere behov for endringer fortløpende. En grunn til å vurdere en heving av strafferammen kan være ny kunnskap om utbredelsen og skadevirkningen av doping. En annen kan være at man oftere får saker som setter strafferammene under press. Det jeg mener vi må særlig ha øynene oppe for er de profesjonelle, ofte organiserte kriminelle miljøene som også i høyeste grad omfatter doping. Bakmenn og andre som profiterer betydelig på denne skadelige virksomheten. I forbindelse med kriminalisering av bruk og besittelse av dopingmidler i 2013, så ble det pekt på at dopingkriminalitet gir et stort økonomisk utbytte. Beregninger som tolletaten gjorde, basert på gateverdien fra 2010, viste at fortjenesten på anabole steroider laget av dopingpulver fra Kina var 4 ganger høyere enn normal fortjeneste på heroin og kokain. Kripos fastslår også, president, at dopingkriminalitet begås innenfor et bredt spekter av miljøer i Norge. I spissen står gjerne organiserte kriminelle som har spesialisert seg på salg av dopingmidler og narkotika på internett. Nettverkene involverer kjente kriminelle som driver med narkotika- og dopingkriminalitet, men også relativt ukjente personer som i hovedsak er involvert i dopingkriminalitet. Det spesielle med dopingkriminalitet sammenlignet med narkotikakriminalitet er at den organiserte dopingkriminaliteten i større grad involverer en brukergruppe som ikke er kjent for annen kriminalitet, og som således også ofte fremstår som ressurssterke. Når personer rekrutteres inn i dopingnettverk, er det fare for at de kommer i kontakt med kriminelle som driver også annen type kriminalitet, og på den måten kan dopingkriminalitet for enkelte bli en slags inngangsport eller et springbrett til annen type kriminalitet, og også inn i bruk av annen type stoff, for eksempel narkotika. Utvikling og endring av strafferammer skjer ofte over tid, men jeg mener vi har et lovverk i dag som i tilstrekkelig grad rammer slik det er ment å ramme. Men den må naturligvis følge med, president, i utviklingen av straffutmålingen i slike saker, og eventuelt foreslå endringer ved behov. Derfor er det også veldig positivt at representanten Tung har benyttet anledningen til å få en drøftelse i Stortinget om dette, slik at også Stortinget kan gi uttrykk for hvorvidt de har spesielle syn på det straffenivået som de selv vedtok for kort tid tilbake. Jeg tror ofte, president, at det er naturlig å få noe mer erfaring med disse strafferammene før en eventuelt foreslår endringer. Neste taler er interpellanten, representanten Karianne Tung, som nå har en taletid på inntil 3 minutter. Tung, vær så god. Takk, president. Jeg vil benytte anledningen til å takke ministeren for et godt svar. Ikke enig i alle betraktningene, selvfølgelig.
I dag så kan vi lese på første sida av Adresseavisa at den nå antatte bakmannen i operasjon Gilde, da, en mann ved navn Corleone, nå er arrestert av thailandske myndigheter. Han er satt i varetekt og er klar for deportasjon til Norge for avhør og rettslig straffeforfølgelse. Mannen har siden 2008 unndratt seg tre betydelige politietterforskninger og er mistenkt for blant annet innførsel av 34 kilo dopingråstoff. Det er 34 kilo dopingråstoff som har påført det norske samfunnet og enkeltmennesker betydelige skader og kostnader. Dette er altså, som sagt, grovere tilfeller enn det vi så i operasjon Gilde, og Trøndelag politidistrikt fortjener stor honnør for å ha prioritert denne saken her så godt som de har gjort. Det er i seg selv ikke et mål for undertegnede president å ha høyest mulig strafferamme for ulike forbrytelser, men vi må samtidig også ha et system for straffeutmåling som hensyntar grovheten i forbrytelsene, også sett opp imot andre forbrytelser, og ikke minst også at tilstrekkelige allmennpreventive hensyn ivaretas. For grove dopingforbrytelser så har det etter undertegnedes mening ikke vært sånn. Statsadvokat Unni Sandøy, som også representerte aktoratet i rettssaken i operasjon Gilde, bekreftet også i intervju med Adresseavisen at strafferammen for grov dopingkriminalitet er for lav, og at den ikke speiler tida vi lever i, spesielt med tanke på bruken av internett som medium, og at paragrafen om, altså mafiaparagrafen også ble tatt med da, i straffutmålinga, også med bakgrunn i den argumentasjonen. Så jeg er litt skuffet, president, over at ministeren ikke er villig til å se på strafferammen eller eventuelt innføre en ny bestemmelse. Ministeren sier selv at man skal følge utviklingen nøye fremover, og at det kan være grunn til å endre på strafferammen hvis man får eller har kunnskap og har nok kunnskap om konsekvensene av doping. Jeg mener den kunnskapen ligger på bordet i dag, president. Det andre årsaken til at ministeren skal følge saken nøye er og se på også alvorlighetsgraden i andre saker som operasjon Gilde og andre. Jeg er ikke enig i at strafferammen skal stå på dagens nivå. Jeg mener det er prinsipielt viktig å vise her at såpass grove forbrytelser faktisk kan føre til lengre straff enn 6 år. Å la kriminelle nettverk slippe billig unna er det samme som å ikke ta konsekvensene og den kunnskapen vi har i dag innover seg. Det vil selvfølgelig for det første komme bakmennene til gode, men det vil ikke minst komme brukere til gode som pådrar seg store konsekvenser i mellomtiden. Neste taler er statsråd Anders Anundsen. Anundsen, vær så god. Ærede president, jeg er enig i at utviklingen går raskt, og at vi derfor også må følge med på denne typen problemstillinger. Jeg er imidlertid ikke enig i at utviklingen har gått så raskt som det representanten Tung gir uttrykk for. Stortinget har jo vurdert dopingkriminalitet, også grov dopingkriminalitet, opp imot annen type kriminalitet ved fastsettelse av strafferammene. Og jeg synes ikke det er grunnlag for, etter at den har behandlet en sak, å hevde at strafferammene som sådan er for lave, særlig i den situasjonen, president, hvor den høyeste utmålte straffen i den angjeldende saken som representanten Tung viser til, er over det som er en ordinær overtredelse, altså over 6 år for grov, som er strafferammen for grov narkotikaforbrytelse, nei, unnskyld, grov dopingkriminalitet, fordi det er en del av en organisert kriminell gruppe. Da var strafferammen på det tidspunktet den angjeldende saken ble behandlet 11 år. Nå er strafferammen for grov organisert dopingkriminalitet, hvor man lar paragraf 79 i straffeloven komme til anvendelse, 12 år. I den angjeldende saken så var den høyeste dommen 6,5 år. Det betyr jo også, president, at i den saken så har man altså ikke presset strafferammen vesentlig. Den ligger litt over halvparten av det strafferammen gir rom for. Så er jeg enig hvis en kommer i en situasjon hvor strafferammen etter hvert kommer under press, at den er nødt til å også tilpasse seg en sånn situasjon. Og jeg utelukker ikke, president, at den nye kunnskapen som delvis er kommet, men også kunnskap som vil kunne komme, vil føre til at den vil se på grovheten i dopingkriminalitet på en annen måte fremover enn det den gjør nå.
Det er imidlertid en del av en betydelig større diskusjon, president, enn det som har vært interpellantens utgangspunkt i denne ene konkrete saken. Jeg mener jo at Stortinget har hatt et reflektert syn på dette. Jeg mener også at, som jeg nevnte i mitt innlegg, at synet på strafferammer utvikler seg. Og vi har jo sett på en rekke andre områder også, president, at Stortinget har vært opptatt av å skjerpe strafferammene. Det kan også være et aktuelt virkemiddel her. Jeg mener i midlertid ikke at vi har den kunnskapen i dag som skulle tilsi at det er grunnlag for å utvide strafferammen vesentlig. Men så formoder jeg også, president, at litt av interpellantens poeng er at hun ønsker å øke strafferammen for grov dopingkriminalitet som sådan, som i dag er på 6 år, mens jeg da har vært opptatt av at den veldig fort kommer i en situasjon hvor dette er handlinger som kan rammes av paragraf 79, og da er det plutselig en strafferamme på inntil 12 år. Det mener jeg reflekterer det straffenivået som i stor grad vil kunne være fornuftig. Samtidig så har jeg ikke noe problem med å se at den her må vurdere utviklingen nøye for å se om det utgangsstraffenivået på 6 år for grov dopingkriminalitet bør høyes. Neste taler er representanten Jenny Klinge, som har en taletid på inntil 5 minutter. Klinge, vær så god. Takk, president. Da jeg kom inn i salen her og så hvor få det var, så tenkte jeg på at for det første så tenkte jeg på at tallet på folk i salen ikke alltid speglet hvor viktige sakerne, men så kom jeg på en historie også fra en Asbjørn Jordal som satt på Stortinget for Arbeiderpartiet, var for Kristiansund, og han satt vel i justiskomiteen på slutten av 70-tallet. Og da han skulle holde debutinnlegget sitt, så var det ingen i salen, så da så han på presidenten, og sa han, president, ta her for å bli mellom oss. Så han blir ikke frestet til i dag da, men jeg kom på den historien. Jeg vil få begynne etter den der historien med å takke interpellanten for å reise temaet til debatt i Stortingssalen. Problemstillingen er mer aktuell enn noen gang, og dessverre skjer at bruken av doping ikke har vært redusert de siste årene. Så lenge vi ikke klarer å bekjempe dette uvesenet, får vi utgifter igjen på andre deler av helsebudsjettet. Og bivirkninger i form av psykiske problem er vel kjent, og det er noe som påfører en enkelte lidelse og samfunnet store utgifter. En higen etter størst mulig muskler eller å ha rekordframgang kan føre til at mange blir frestet til å foreta irrasjonelle valg. Og i dagens samfunn er en vitne til at steroider blir omsatt på nettet. Unge uvitende sjeler blir lukket til å ta snarveger for å oppnå anerkjennelse og raske resultat, og slik adferd må fordømmes i alle miljøer. Bruken av steroider for å oppnå et kroppsideal er økende, ikke bare gjennom kjøp på nett, men som interpellanten peker på, står også organiserte kriminelle grupper bak mye av virksomheten. Slik skjer det nå, så må det jobbes på flere ulike nivå. Holdningsskapenes arbeid blant barn og unge er en forutsetning. Det må gjøres gjennom både skoleverk og idrettslag, hvor faren ved å benytte doping og steroider må settes lys på. Skolehelsetjenester har også en viktig jobb her med å informere og avdekke. Unge må være klar over at de kan ødelegge livet sin ved å innta slike stoff. Tyngre narkotiske stoff er de fleste klar over at har store skadevirkninger, men også steroider kan medføre stor fare. Økte psykiske problem, kroppslige plager og økt selvmordsfare er noen av problemene. Jeg vil oppfordre statsråden til å snakke med kollegaene sin, helseministeren, for å se på muligheten for å iverksette holdningskampanjer som kan nå bredt ut. I tillegg til holdningsskapenes arbeid må vi se på lovverket. Er gjeldende regelverk godt nok, og er straffenivået riktig? Jeg mener, i likhet med interpellanten, at her er det mulig å gjøre noe. Et høyere straffenivå vil kunne ha avskrekkende effekt og kan bidra til at man kan utmåle strenge straffer til bakmenn. Mange vil si at straffenivået ikke har noe effekt, men jeg mener at vi som lovgivere må se på at dette er et økende problem og sørge for at lovverket er harmonisert med den tida vi lever i. Derfor så tror jeg, i likhet med interpellanten, at det er et potensial for å bedre lovverket på dette området. President, til slutt, vi skal ikke godta en utvikling som nå skjer. Vi må sørge for å redusere antallet unge mennesker og andre som får ødelagt livet sin. I tillegg må vi sørge for at politiet har både kunnskap og ressurser til å avdekke saken og sørge for at bakmenn blir tatt. Neste taler er representanten Jan Bøhler.
Bøhler, vær så god. Ja, takk, president. Jeg synes dette er et veldig viktig tema, og det berører, som også statsråden var inne på, grupper som ikke nødvendigvis er involvert i kriminelle forhold på andre måter, men som er opptatt av trening av å bygge kropp, og som kan bli innviklet i noe som er mye mer alvorlig enn det de skjønner. Og det utvikles også så mange forskjellige dopingpreparater at det er stoffer og produkter her som er ukjente for brukerne, og det tror jeg mange av de som ikke er helt klar over alvoret i det de går inn i når de får tilbud om å kjøpe dette her og teste det og sier at sånn kan de få bygd muskler på en rask måte. Det er jo veldig alvorlig, både usunt og helsefarlig for dem selv, og veldig alvorlig for samfunnet, og hvilket løp disse ungdommen som du ofte kan havne inn i. Det som jeg gjerne ville, i og med at det også er åpnet her for i innleggene fra interpellanten og statsråden, for litt bredere debatt om fenomenet, så det jeg gjerne ville bringe inn også her, er samarbeidet med treningssentrene, hvor arenaen for denne typen kontakt, omsetning og sånn ofte vil være inn mot treningssentrene. Sist jeg satte meg inn i det, så var det er jo en ordning som kalles Rent Senter. Som sist jeg satte meg inn i det, så var det 367 treningssentre som var med på den Rent Senter-ordningen. Og det var noen komplikasjoner med datatilsyn og retten til hvordan de kunne bygge opp registret for hva de oppdager. Og personer de registrerer at er i farezonen eller holder på med dette her. Sist det ble gjennomgått, i 2014, så var det ingen av de som hadde funnet grunnlag for anmeldelse av noen forhold. Og så var det snakk om at et senter ville anmelde da i april 2014, og det var en diskusjon om senternes forhold til å samarbeide med politiet, anmelde i forhold til når de oppdager forhold hos sine brukere, sine kunder. Og det hvordan man skal utvikle det arbeidet sammen med treningssenterbransjen, og det er innenfor Virke, så er det noe som heter Virketrening, for å få et mer systematikk i viljen til å anmelde, samarbeide med politiet, og få alle treningssenterkjedene ta lik praksis, og ikke være for tilbakeholdende når det gjelder å ta fatt i disse tingene, også mer enn internt, også ved å anmelde til politiet. Jeg skulle gjerne, statsråden nevnte jo tall for antallet forhold som var anmeldt, men gjerne høre om statsråden har noe kunnskap om det har økt noe andel som treningssentrene bidro med i 2015, for de tallene jeg har er fra 2014, og eventuelt høre om statsråden har noen tanker om at det samarbeidet bør forsterkes med treningssenterbransjen rundt å ta tak i de opplysningene som de faktaene eller informasjonen som de skaffer seg. For det er åpenbart at de er første ledd, eller første linje, i arbeidet med disse sakene. Så jeg tror det er noe av nøkkelen. Jeg er enig i at straffereaksjoner det her også vil virke forebyggende og avskrekkende, men jeg tror det aller mest forebyggende er det samarbeidet med gjennom Rent Senterordningen og med alle de treningssentre som er med der, men som i hvert fall i 2014 ikke anmeldte saker. Takk, president. Da vil presidenten gi ordet til interpellanten, representanten Karianne Tung, som har en taletid på inntil 3 minutter nå. Tung, vær så god. Takk, president.
Det er sånn at som politiker I Sør-Trøndelag, når jeg var politiker I fylkeskommunen, så satte vi I gang et arbeid sammen med Antidoping Norge, et holdningsskapende arbeid for å nå elever ut på videregående skoler, som da mellom 16 og 19 år, I en av kanskje mest sårbare periodene I livet I forhold til ja, forming av egen kropp. Det var viktig for oss I Sør-Trøndelag at våre elever fra Hitra til Meldalen og Rissa og Åfjorden hadde kunnskap om, hvis du dro på et treningssenter og hørte ordet russer, så handlet ikke det om våre nabomenn I øst, men det handlet om et dopingpreparat du kan få kjøpt til å få utvikle musklene dine, og hvilke konsekvenser de her russerne faktisk fikk for det. Jeg vil takke ministeren for debatten, men jeg vil også kanskje påminne ministeren om at vi her diskuterer dopingbestemmelsen og ikke mafiaparagrafen. Den på mange måter egentlig ikke relevant, fordi den gjelder I spesielle tilfeller bare, og den tar heller ikke nok høyde for at internett har blitt en betydelig kanal I salg, bruk, produksjon og nettverk for doping. Jeg synes det vil være synd hvis dagens strafferamme vil være en hemsko I kommende rettssaker mot bakmenn I alvorlige dopingsaker, og det vil også være synd at påtalemyndighetene skal være nødt til å lene seg på andre paragrafer for å faktisk gi bakmennene den straffa de bør få. Så jeg vil oppfordre justisministeren til å fortsatt følge utviklingen I den saken på det feltet her nøye. Det mye som skjer, og det stor økonomisk vinning I å drive som profesjonell bakmann I et dopingnettverk. Konsekvensene, de det unge kvinner og menn som skjer I speilene hver dag, og ikke alle av de unge kvinnene og mennene heller blant oss I dag. Takk. Og siste taler I denne interpellasjonsdebatten statsråd Anders Anundsen. Statsråd Anundsen, vær så god. Ærede president, la meg også få takke for debatten, og jeg veldig glad for at det kom noen flere til underveis, for det også som representanten Klinge sa, det ikke bestandig et samsvar mellom antall personer I salen og viktigheten av det tema som diskuteres. Dette viktig, også fordi det påvirker veldig mange enkeltskjebner og familiene til veldig mange, og derfor synes jeg det viktig at vi har hatt denne runden. Til representanten eller til interpellanten Tung så har jeg lyst til å bare si at det nødvendig å både se på strafferammen for grov dopingkriminalitet sammen med paragraf 79, fordi ofte så vil du komme I en situasjon hvor paragraf 79 kan komme til anvendelse, og det betyr at du dobler strafferammen fra 6 til 12 år. Jeg synes det relevant I en interpellasjonsdebatt om det samlet straffenivået for dopingkriminalitet. Jeg tror vi må ha med begge de perspektivene, president, når vi snakker om hva som rimelig straff. Og det var jo også interpellantens utgangspunkt I selve interpellasjonen. Så jeg veldig glad for at flere nå har vært inne på at dette handler ikke bare om straff, for det handler også om forebygging, det handler om informasjon, det handler om samarbeid og det handler om holdninger. Og der det mange som kan bidra på mange ulike nivå. Samarbeid med kroppsbyggermiljøer viktig, og ikke minst som Bøhler var inne på, samarbeid med de ulike treningssenterne og et aktivt informasjonsarbeid som kan forsterkes ytterligere med, ikke nødvendigvis fordi det foregår doping på treningssenteret, men fordi mange som bruker doping likevel på en eller annen måte har et treffpunkt med mange treningssenteret. Og det å kunne forebygge gjennom at folk får vite hva som konsekvensen av å gå inn I et sånn type løp faktisk før de har begynt på det, det aller, aller viktigste virkemidlet vi har. Og der samarbeid både med treningssenteret Antidoping Norge helt sentralt, men det også samarbeid med kommunene, for eksempel det eksempelet som representanten Tung tok opp selv, hvor Sør-Trøndelag har satt I gang et samarbeid med skolene for å skape oppmerksomhet og informasjon om en viktig problemstilling så tidlig at en får håpe at den bidrar til at unge mennesker tar riktigere valg. Det bør også flere kommuner ta med seg, president. Så kan ikke jeg svare konkret på hvor mange anmeldelser som innlevert på denne typen kriminalitet fra treningssenterne. Men det vel grunn til å tro, president, at det ikke har vært noen revolusjonerende utvikling fra 2014 til 2015.
Det henger nok sammen med en rekke ulike forhold, også forhold som knyttet til utfordringer ved å avdekke dopingvirksomhet på et treningssenter. Men jeg tror det viktig at vi har fokus på hvordan dette kan gjøres enda bedre, hvordan samarbeidet mellom politi, treningssenter, Antidoping Norge, kommunene kan samlet sett gi en bedre innsats, særlig på den forebyggende fronten. Og jeg tror det minst like viktig som å følge utviklingen i strafferammene. Da sak 3 ferdigbehandlet, og det blir ringt til votering.
Det er bare enstemmige innstillinger, så presidenten vil gjøre oppmerksom på at det eneste vi trenger er å ha mange nok folk i salen i henhold til reglene. Og etter å ha talt to ganger, så tror presidenten at vi nå er mange nok. Da er vi klare til å votere over dagsorden nummer 44. Og sak 1 tas opp til votering. Innstillingen refereres. Det er dokument 3.9 for 2014-2015. Riksrevisjonens undersøkelse av bistand til godt styresett og antikorrupsjon i utvalgte samarbeidsland vedlegges protokollen. De som stemmer imot bes reise seg, det er enstemmig vedtatt. Sak 2 tas opp til votering. Innstillingen refereres. Det er dokument 3.10 for 2014-2015, Riksrevisjonens undersøkelse av saksbehandling i fylkesnemndene for barnevern og sosiale saker vedlegges protokollen. De som stemmer imot bes reise seg, det er enstemmig vedtatt. Sak 3 var interpellasjon. Sak 4 er referat. Og referatet er omdelt på representantens plasser og er vel også publisert på Stortingsappen, og presidenten refererer bare sakens nummer og forslag til vedtak. Det anses vedtatt. Da går vi til 145, som foreslås vedlagt protokollen. 146 foreslås sendt arbeid- og sosialkomiteen. Forslagene 147, 148, 149 og 150 foreslås sendt energi- og miljøkomiteen. Og forslag 151 foreslås sendt helse- og omsorgskomiteen, som forelegger sitt utkast til innstilling for utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før innstilling avgis. Og 152 foreslås sendt justiskomiteen, som også forelegger sitt utkast til innstilling for utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før endelig innstilling avgis. 153 og 154 foreslås sendt kirke-, utdannings- og forskningskomiteen. Forslag 155 foreslås sendt kontroll- og konstitusjonskomiteen. Og 156 foreslås sendt næringskomiteen. Det anses vedtatt. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ord før møtet heves? Møtet er hevet.